Da har jeg den store gleden av å ønske deg hjertelig velkommen til kveldens sending av Studio Direkte. Dette tror jeg skal bli en spennende kveld. Vi har spennende gjester, og fra klokken 10 så kommer Miriam og Svein Lindseth og skal ha bønnens time, så de bønnebegjær som du sender inn, de ber de for. Så det kommer til å bli veldig bra. I kveld har jeg med meg den første gjesten, heter Stina Andreassen. Hun er en ung kvinne, har en spennende frelseshistorie som du skal få høre. Og som gjester nummer to så har jeg Berit Stenseth Johansen Grelland og Egil Stenseth, jeg er hennes bror, så de skal være inne samtidig. Og Berit, som var gift med Frans Johansen, var jo ute i misjon blant sigøynerne i mange, mange år. Og det er en spennende historie, hvordan de fikk lagt ned at de skulle dra til Spania. De to pluss tre barn de hadde på den tiden, ikke kunne de spansk, ikke hadde de noen menighet som støttet seg økonomisk, så det var et Guds mirakel fra første stund. Og du skal høre spennende historier om hva Gud gjorde i deres liv der nede blant sigøynerne. Og de har hatt en veldig fruktbar vekst. Det er hundrevis av menigheter som er et resultat av det pionerarbeidet som Berit og Frans gjorde. Egil er godt kjent på Visjon. Han synger og spiller, både her og på Gavelstad og rundt omkring. De er aktive begge to, og hver av dem har hatt formiddagsmøte. Berit har vært leder på Philadelphia i Drammen, og Egil har hatt et opplegg, formiddagstreff, i Mjøndalen på Misjonskirken er det vel det skjer. Så de kommer til å ta opp en del ting, og jeg kommer til å spørre en del spørsmål som jeg håper du kan få glede av. Høre hvordan de som har vært ute i misjon, hvordan de har hørt Guds røst og fikk gjøre Guds vilje. For det står jo om ferdiglagte gjerninger som Herren har lagt for hver enkelt av oss som er troende. Og derfor tror jeg da at du kommer til å bli oppbygget på din høyhellige tro i kveld med disse herlige gjestene. Så får jeg også, jeg må ikke glemme det, jeg får Vivian Sahl Olsen Haugan, min kjære kone. Hun er da den siste gjesten. Så da får du også høre henne. Og hva som er lagt på hennes hjerte, det skal ikke jeg røbe akkurat nå, men det skal hun få lov til å fortelle selv. Så da setter vi over til kveldens første sang. Og så er vi tilbake her med Guds ord rett etterpå. Ja, da skal jeg få lov til å dele Guds ord, og det er fra Matteus kapittel 11, og jeg leser fra vers 1. Det er noen vers jeg vil stoppe ved her. Og det skjedde da Jesus var ferdig med å gi sine 12 disipler disse forskrifter, da dro han derfra for å lære og forkynne i deres byer. Da nå Johannes i fengselet fikk høre om Messias sine gjerninger, sendte han bud med sine disipler og spurte ham, «Er du den som skal komme, eller skal vi vente en annen?» Og Jesus svarte og sa til dem, «Gå og fortell Johannes hva dere hører og ser. Blinde ser, lamme går omkring, spedalske blir renset, og døve hører, døde står opp, og evangeliet forkynnes for fattige. Og salig er den som ikke tar anstøt av meg.» Amen. Far, jeg takker deg for ditt ord, og så skal du hjelpe meg nå til å dele noen tanker jeg har fått rundt disse ordene her. Og jeg takker deg for at du hører min bønn og hjelper meg i denne situasjonen, Herre. Altså her hører vi at Johannes, han har kommet i fengsel. Og i det fengselet så fikk han anfektelser, han fikk vanskeligheter der. Og et fengsel kan være veldig tøffe ting.
Vivian og jeg vet jo hva som stort sett skjer i et fengsel. Vi har aldri sittet inne selv. Vi slapp ut hver gang igjen som vi var på besøk gjennom en 7-8 år, ukentlig på Ila landsfengsel, primært. Men vi var også på det som vi kaller for bussen. Vi var på kvinnefengselet på Bredtvet. Og det som er å si om et fengsel, det er at de som kommer inn der, det skjer to ting stort sett. Det ene er at de som da har, de har jo da gjort seg fortjent til fengselsstraff, de har levd et liv som ikke er så bra, og det er at de kommer til seg selv, som det står om denne sønnen som fikk arven sin utbetalt, og han kom til seg selv da han havna i grisebingen og vendte hjem til farshus igjen. Det er en egen historie, den skal vi ikke gå noe lenger inn på, men dette at folk kommer til seg selv i fengsel og tar et oppgjør med det som må tas et oppgjør med. Og jeg skal ta en rask historie her. Det dukket opp en som Vivian og jeg ikke kjente en kveld som vi hadde bibel- og samtalegruppe med innsatte på Ila, og han stilte spørsmålet to ganger: er det nåde for alle ting? Og jeg kunne fortelle hva Bibelen sa: hvis du mener alvor med ditt hjerte og omvender deg, så får du tilgivelse, og da starter livet helt på nytt igjen. Så det var jo et optimistisk budskap som han grep fatt i. Og så ville han da bli bedt for, satt seg ned i en stol, og vi la hendene på han etter skriften, og ba for denne mannen. Og så, etter at vi har bedt ferdig, så reiser han seg opp og står og svaier, og så sier han at hva i all verden er dette her? Jeg har jo gått på heroin i mange år, men dette er jo mye sterkere. Og så sier Vivian, ja, dette er Den hellige ånd, det sa, og dette trenger du mye av. Og fra det øyeblikket var han hekta på Den hellige ånd, og ikke lenger på narkotika. Så du kan si at vi fikk se der det som står i Korinterbrevet, kapittel 6, vers 19 og 20, er det står, at Guds rike består ikke i ord, men det består i kraft. Og denne kraften, det var jo den som kom på pinsedag, og som gjorde at ting forandret seg helt totalt. Vi kan jo bare ta eksempel med Peter, for eksempel, som altså fornekta Jesus, men på pinsedag så ble han fylt av en kraft, og han sto frimodig fram og fortalte hva som hadde skjedd på pinsedagen. Så her stiller altså da Johannes, han hadde også disipler, og de disiplene gikk til Jesus og spurte, skal vi vente en annen, eller hva er dette her som nå skjer? Og da fikk altså Johannes en klar melding fra Jesus. Selv om Johannes hadde kommet i anfektelser, så var det ikke fnugg av bebreidelse fra Jesus. Han bare forteller hva som skjer, blinde ser, og lamme går omkring, spedalske blir renset, og døve hører. Døde står opp, og evangeliet forkynnes for fattige, og salig er den som ikke tar anstøt av meg, sier Jesus. Han sier også videre om Johannes, det kan du lese selv om du har lyst på det, i vers 11 i det samme kapitlet: sannelig sier jeg dere, noen større enn døperen Johannes er ikke oppreist blant dem som er født av kvinner, men den minste i himlenes rike er større enn han. Ja, så Johannes, han hadde altså fått Den hellige ånd allerede inne i mors liv, for da Maria besøkte Elisabeth, som da hadde båret fosteret i 6 måneder, Den hellige ånd fylte Elisabeth, og barnet hoppet i hennes liv. Så derfor så hadde Johannes et fortrinn framfor alle andre mennesker, for Den hellige ånds kraft kom jo på pinsedagen, men Johannes ble behandlet på en særlig måte. Han var en forløper for Jesu første komme, akkurat som du og jeg som tilhører brudeskaren. Vi er en forløper for Jesu andre komme.
Og Johannes døperen, han sa det, jeg skal avta, og Jesus skal vokse. Og det kan vi si også, hvis vi ønsker å komme inn i dette livet med undertegn og mirakler. I Markus kapittel 3, la oss ta med også noen ord der. Markus 3. Fra vers 13 kan vi lese. Han gikk så opp i fjellet. Der kalte han til seg dem han selv ville, og de kom til ham. Han tok ut 12 som skulle være sammen med ham, og som han kunne sende ut for å forkynne, og ha makt til å helbrede sykdommer og drive ut onde ånder. Simon, som han ga navnet Peter, Jakob, sønn av Zebedeus, og Johannes, Jakobs bror, disse ga han tilnavnet, og så får dem også tilnavnet Tordensønner også da. Ja, det er altså du er Guds sønn. Og når de urene ånder så ham, falt de ned for ham og ropte og sa, du er Guds sønn. Altså det er mange andre steder, jeg kan ikke gå inn på det, men Johannes hadde fått dokumentasjon. Han hadde fått høre i sin fylde hvem Jesus Kristus var, at han var Guds sønn, han var Guds Messias. Og så kom han allikevel i anfektelser, som jeg nevnte, i fengselet. Og det forteller oss at vi kan komme inn i prøvede situasjoner gjennom livet. Det har jeg opplevd også, men jeg har aldri opplevd at Jesus har fordømt meg. Han har alltid en utstrakt hand og vil hjelpe oss gjennom våre prøvelser. Jesus skjønte situasjonen til Johannes, akkurat som han kjenner din situasjon i kveld, og kom ikke med fordømmelse som jeg har snakket om. I kveld kan du velge å tro på han og oppleve et mirakel i ditt liv. For du kan si at disse tingene her som skjedde, det var ikke bare at det skjedde i Jesus sin tjeneste. Vi kan jo si det sånn at, ja, Jesus, han kunne gjøre det. Men du skjønner det at dette her er også for alle troende. Johannes 14,12 sier, «Sannelig, sannelig, sier jeg dere, den som tror på meg, han skal også gjøre de gjerninger jeg gjør. Og han skal gjøre større gjerninger enn disse, for jeg går til min far.» Altså, han gikk hjem til Faderen, han trengte disipler til å gjøre de tingene han gjorde, og her hører vi at den som tror på meg, han skal også gjøre de gjerninger jeg gjør. Så det er sånn det er utifra skriften. La meg også ta med en ting som vi kommer til å snakke litt mer om sammen med disse som har vært ute i misjon blant annet. Jeg leser fra Apostlenes gjerninger 16 og vers 4. Som de nå dro fra by til by, påla de brødrene at de skulle holde seg etter de forskrifter som var vedtatt av apostlene og eldste i Jerusalem. Så ble da menighetene styrket i troen, og de vokste i tall for hver dag. De dro så gjennom Frygia og det galatiske land, fordi de ble hindret av den hellige ånd fra å tale ordet i Asia. Da de var kommet i nærheten av Mysia, prøvde de å dra til Bitynia, men Jesu ånd ga dem ikke lov. De gikk da forbi Mysia og kom ned til Troas. Om natten hadde Paulus et syn. Han så en makedonier som sto der og bønnfalt ham og sa, «Kom over til Makedonia og hjelp oss.» Da han hadde sett synet,
prøvde vi straks å komme over til Makedonia, for vi skjønte at Gud hadde kalt oss til å forkynne evangeliet for dem. Amen. Altså, her ser vi at det som var helt umulig tankegang for et menneske, det la Gud ned. At de skulle dra til Makedonia, for der hadde han en ferdiglagt gjerning for Paulus og kompani. Og da handler troen, for en tro som ikke handler, det er en død tro. Så her handlet troen med en gang. De prøvde straks å komme over til Makedonia. Og du kommer til å høre historier, for jeg kjenner vitnesbyrdet til Berit Johansen, som har vært ute i misjon sammen med sin mann Frans Johansen, som ble kalt kloakkbarnas far. Jeg var så heldig å få lov til å være med i styret der i mange år, og jeg reiste også sammen med Frans til Romania og til Bulgaria, og så det fruktbare arbeidet. Men vi kommer tilbake til disse tingene, og jeg tror rett og slett at du kan hente en del nyttige opplysninger fra folk som har vært oppe i sånne situasjoner. For mine får høre min røst, sier Jesus. Og der blir vi altså sammenlignet med får, og ved at vi hører hans røst, så kan vi også gjøre hans vilje. Jeg tror jeg skal slutte dette innlegget her. Så kommer vi da tilbake med de forskjellige gjestene fra studio, og da skal vi gå inn i disse tingene her sånn, for det er så viktig at du og jeg skjønner at Herren har en plan for ditt liv. Og den planen, den er både spennende, og den er effektivt. Så da setter vi over til sang, og så kommer vi tilbake fra studio. Ja, da har jeg forflyttet meg inn i studio, og jeg har fått første gjesten på plass, og hun heter Stina Andreassen. Hjertelig velkommen, Stina. Tusen takk. Vi er jo så, jeg kan jo si, så heldige at vi kjenner hverandre da. Ja, vi kjenner hverandre litt nå, vi gjør det. Ja, vi gjør det. Ja. Vi går jo i den samme menigheten, og jeg må jo si det, Stina, at jeg observerte deg da du kom til Storstuas i sin tid, og så har jeg da opplevd en vekst og en utvikling i ditt liv som jeg synes er helt fantastisk. Takk. Det er all ære til Jesus. Ja, det er jo det. Men dette er det her, Stina, å på en måte ta hele pakka, og ikke bare liksom et bein i hver leier. Ja. Vi skal snakke litt om dette med hel overgivelse. Ja. Ja. For ja, jeg sier det gjerne sånn, ja, at hvis du gir 100% til Jesus, så får du også 100% tilbake. Da bakker han deg opp, og for han er alt mulig, og alt er mulig for den som tror. Mm. Og vi tror jo. Ja, amen. Det gjør vi. Halleluja. Ja. Vi skal snakke litt om livet ditt, sånn etter hvert, men jeg har lyst til å starte litt om litt med livet i dag. Jeg vet jo at du er ivrig til å forkynne på gater og streder, og overalt ellers hvor du blir sendt bu på. Mm. Så du har jo en evangelisttjeneste. Ja, det kan man vel godt si. Ja. Blant annet i hvert fall. Ja. Og vi som kjenner deg, vi kjenner også den gløden, den begeistringen du bærer fram budskapet på. Ja. Så det er liksom ikke bare noe sånn hva som helst, men det er noe ekstraordinært. Altså, jeg blir bare veldig begeistret når det kommer til dette med Guds ord, ikke sant? Altså, det er Guds kraft til frelse. Ja. Altså, det er løsningen, det er ånd, det er liv. Altså, han er alt, ikke sant? Og liksom, du blir så gira på å prøve å klare å formidle dette her til mennesker, sånn at de kan se det og gripe det, ikke sant? Og få tak i dette evige livets ord, ikke sant? Ja. Som har forvandlet våre liv. Det, ja, det blir det så det har, viktig, vet du. For ja. Vi vet jo at det er Jesus som er redningen. Ja. Så ja, da, det begeistrer meg veldig. Det gjør det, altså. Jeg synes det er veldig, det er moro å få gå med gode nyheter. Ja, for det er jo det evangeliet er, gode nyheter. Ja, du er jo ute på gater og streder, som sagt, og du forkynner der. Du var med sammen med en del andre venner den 17. august på Jernbanetorget i Oslo. Da var det et skikkelig opplegg der med telt og med instrumenter,
og vitnesbyrd. Og det var et skikkelig markering i Oslo. Ja, det ble en kjempefin dag, altså. Gjorde det? Det gjorde det. Det ble så vellykka. Jeg må bare si, ikke for at det handler liksom om meg nå, da, men jeg var i mitt esse. Ja. Det bare fløyt, og vi var så samstemte. Det var en enhet, og det var åpen himmel. Ja. Folk stoppa, folk lytta. Ja. Det var så ordentlig, altså. Så det sånne må vi ha mange flere av fremover. Ja, det må vi. Og du hadde jo hjelp av flere som gikk og snakket med folk, delte ut traktater, og så videre, og så videre. Så det var et veldig godt samarbeide, kan vi si. Veldig, veldig. Gunnar tok seg av den evangeliseringsbiten, og jeg stekte vafler og hadde litt orden på de andre tingene. Så nemlig. Vi var et herlig team da, som godt vant. Det er jo hyggelig på gata å kunne liksom stå fram med både vafler og kaffe eller te eller hva de vil drikke. Mm. Det er jo herlig å kunne liksom vise en side av evangeliet også ut på gata. Ja, jeg tenkte det er viktig da, at vi må liksom gi dem noe, så vi må ha liksom noe, altså gjerningene må gå hånd i hånd med det vi sier, at vi også må vise gjerning, at vi vil gjøre noe godt for dem og gi dem noe i tillegg til at vi står og prater da. Ja. Og ikke bare det, men mange kommer jo da bort fordi det er gratis servering, og det også gir en mulighet til å prate, ikke sant, og få delt evangeliet med dem og snakke litt om Jesus da, vet du. Amen. Så det er sånn vinn-vinn da. Det er jo det. Det som har skjedd nå akkurat i den senere tid, det er at denne, hva kaller dere dette fellesskapet? Foreningen Tro og Håp. Ja, Foreningen Tro og Håp, ja. Ja, dere har jo kjøpt inn et møtetelt som rommer 250 personer. Ja, det stemmer. Med benker og det hele. Så fra våren av så smeller det til med evangeliske møter i teltet. Ja, det blir det. Ja, ja. Ja, dere var ikke et øyeblikk i tvil om det, at det var det Herren ville. Vet du hva, når jeg var inne på Finn, jeg fikk vel bare en tanke først, og så var jeg inne og fikk se dette teltet, og så kjente jeg bare at dette teltet må jeg bare ha. Ja. Jeg bare kjente, du vet, når ånden virker noe, så bare kjenner du at dette, det skal jeg ha, koste hva det koste vil på en måte. Om jeg så skulle flytte ut av leiligheten min. Og, nei, men jeg bare kjente at det var noe Gud la der, og at det også, jeg fikk også en overbevisning om at det får vi kjøpt, det vil ordne seg økonomisk, og det viste seg jo også etter hvert at det var en broder som var villig til å betale for det teltet da. Ja. Så det er ganske sikker på at det er Herren, og at han skal bruke det teltet da i neste vår- og sommersesong. Ja. Så det blir utrolig spennende, altså jeg gleder meg skikkelig til det. Ja. Mm. Men som sagt, Sina, jeg observerte deg allerede på Storstua for mange år siden. Når kom du dit, kan du huske det cirka? Du, jeg kom dit for det er litt over 4 år siden jeg kom til Storstua nå. Ja. Ja, men vi kan vel si det sånn, Stina, at det har skjedd mye fra den første dagen på Storstua og frem til det du står i dag. Veldig mye. Ja. Det er som dag og natt. Ja. Ja, det er det. Og det er jo bare all ære til Jesus dette her. Fordi at du har liksom ikke krampa og fått til noe selv, men du har vært villig til å la deg bruke av han som et redskap, og da går du altså ut og forteller om hva Jesus har gjort i livet ditt. Mm. Og det er jo moro å se da, folk som står og hører, og spesielt de som er åpne, se den forandringen som skjer, at de åpner seg for evangeliet. Ja, altså, ja, Gud har jo gjort noe i meg og lagt noe ned i meg da, som gjør at de tingene der, det går lett for meg. Ja. Å prate med mennesker om Jesus og formidle evangeliet og sånn, da bare skjer det et eller annet da, når jeg merker at det er åpent og at folk er mottagelige liksom, så da benytter jeg jo sjansen, ikke sant, å dele. Og jeg fikk, fredagen som var nå, så fikk jeg en sånn skikkelig god samtale da, med en ung gutt. Ja.
Og han sa det til meg, at han var jo konfirmert, ja. Og han sa det at ja, jeg tror ikke på Jesus, sa han, men noen av de tingene som Jesus lærer, ja. Det lever jeg selv, sa han. Ja. Og det var dette med tilgivelse, å leve i tilgivelse. Stort. Og det å liksom å vende det andre kinnet til, var i hvert fall det med tilgivelse, så en ting til som han praktiserte i eget liv, ja. Så han var enig i mye av det som Jesus lærte, ja. Men han hadde jo ikke mye bibelkunnskap, kan du si, men da, ikke sant, da, der kjente jeg med en gang, her er det noe åpenhet, ikke, ja. Sant, for at han hadde tydeligvis en om det ikke var åpenbaring, så hadde han en personlig erfaring av at dette var åndelige lover som fungerte og var bra, ikke sant? Ikke sant. Og jeg er jo veldig opptatt av dette med Guds ord. Ja. Dette her var ordet, altså ordet er jo, ikke sant, det er en lykte for vår fot og et lys på vår sti, ikke sant, ja. Eller om det er tvertom. Men da fikk jeg hente fram denne lignelsen, vet du, om når Jesus sier det at den som hører disse mine ord og, ja. Gjør etter dem, ja. Han er like en mann som bygde huset sitt på fjell. Ja. Og så fikk jeg liksom formidlet da, ikke sant, den fortellingen der sånn om hva Jesus, at det han lærer, det han underviser, det er noe vi skal ta til oss i ydmykhet og praktisere, ja. Ja. I eget liv. Ja. For da bygger vi på fjell. Mm. Det er liksom det som er frelse. Ja. Det er det som er frelse, det er å bygge livet sitt på Guds ord. Ja. Og være en ordets gjører. Ja. Ikke bare en som hører. Og så fikk jeg formidle det, og så kjente jeg at han skjønte hva jeg snakket om. Ja, han tok det imot herlig? Det. Og da bare, ikke sant, da var jeg jo lykkelig flere dager, ja. Etterpå, ikke sant, bare over en god prat med denne unge gutten. Ja, så det var bare nydelig, det er så fantastisk, ikke sant? Ja, det er herlig. Åh, det er Jesus. Ja, det er Jesus. Mm. Jesus i hverdagen, han som vil at alle skal komme til sannhetserkjennelse og bli frelst. Så han leder oss inn da i ferdiglagte gjerninger, om det er på gater eller streder eller hvor det er en. Så det er jo herlig. Det er veldig godt, veldig moro. Og vi får, vi får stadig vekk be med folk til frelse, og vi får be med dem, og vi får så mye gode samtaler. Det er veldig åpent i Oslo nå, det er jo der vi er. Det er så åpent, og vi kjenner det er en sånn oppdrift, altså. Ja. Det er en sånn, det er sånn eksplosivt, liksom, ja. En sånn skikkelig, ja, det er så spennende akkurat nå. Vi kjenner at Gud gjør noe nytt i det når vi er ute på gata, da, for det er på en måte vårt område der, ja. Vi trenger kraften, ja. Og den får vi enda mer av nå i denne tida enn vi har opplevd å ha tidligere, faktisk. Bare for et år siden, så nå er det enda mer driv og kraft. Ja, så bra, så bra. Halleluja, altså. Du har ikke noe mot at vi tar en sang nå? Nei. Da setter vi over til det. Så er vi. Jeg blir kreftfri etter forbønn på Visjon Norge. Og jeg takker også for at sønnen vår er på bedringens vei etter forbønn på Visjon Norge i går. Min mor hadde hatt en skadet rygg, men nå har smertene blitt borte. Takk. Jeg ble fullstendig helbredet fra kreft etter forbønn på Visjon Norge. Jeg er så takknemlig. Jeg har vært til kontroll for soloskop og i et CT og gastroskopi, og alt var fint. Jeg er så glad og takknemlig. All ære til Jesus. Det kom et kunnskapsord om hårtap for en stund siden. Det har blitt oppfylt. Jeg har sluttet å miste masse hår. Gud velsigne dere. Takk for forbønn. Nå er jeg mye bedre i ryggen. Ja, her hører vi altså om hvordan Gud har grepet inn i de forskjellige menneskers liv. Og han grep inn kraftig i ditt liv, Stina. Det største av alt er jo å bli frelst. Mm. Og skjønne at uten Jesus så går det ikke bra. Nei, ikke sant. Det er akkurat det. Og jeg er jo et bønnebarn. Et bønnebarn, ja. Mamma har bedt for meg i alle år. Ja. Selv om jeg har jo egentlig alltid trodd. Jeg har egentlig alltid vært i troen. Ja. Jeg kan aldri huske at jeg ikke har trodd på Gud. Nei. Men, og jeg fikk mitt første møte med Jesus da jeg var allerede 14 år. Ja. Men jeg skjønte jo ikke
ikke bær av, vet du. Nei. Og ja, ble et lett bytte for fienden, og så kom jeg jo inn i rus og alt dette her. Ja. Men mamma var jo frelst hele veien og har bedt for meg alle år og hjelpet meg og støttet meg og sånn og sånn. Og til slutt da, for 6 år siden, så kom Jesus og satte meg fri. Da fikk jeg høre, det var en sånn besøkelsestid fra Herren hjemme i stua til mamma, der jeg hørte Herren ba meg om å kaste det jeg hadde av rusmidler i do. Ja. Og det satt langt inne å gjøre det, og jeg var veldig i tvil, for jeg visste hvor dårlig jeg skulle bli dagen etter, ikke sant? Og det var søndag dagen etter, og hadde ikke noen penger og sånn. Jeg husker det veldig godt. Så det satt langt inne, men ja, det var bare, tiden hadde bare kommet på en måte, så jeg tok det steget i tro og kvittet meg med det jeg hadde, og så fikk jeg oppleve det å våkne dagen etterpå og være helt, helt fri. Ja. Og det var bare, ja, det var mer enn jeg kunne håpe på en måte. Det overgikk alt jeg hadde av forventninger, og jeg visste at Gud var Gud og at han var allmektig liksom, men at jeg skulle bli løst på den måten der, for jeg har jo liksom ikke hatt en tanke på rus etterpå, ikke en fristelse. Nei. Ikke en prøvelse, ingenting. Han løste meg fullstendig liksom. Takk og lov. Det blåste meg av banen, for å si det rett ut. Da skjønte jeg at det er Jesus, det er han som er Herre, altså. Ja. Han er virkelig, han er stor, og han har all makt i himmel og på jord, og det betydde så mye for meg, for det er jo et stressomt og tungt liv, og særlig når du innerst inne ønsker å leve for Gud, og du ønsker å følge Jesus, men du får det ikke til, for du er så bundet. Da betyr det ekstra mye å endelig få oppleve da, at Jesus kommer og griper inn da, og setter meg fri. Og så fra den dagen så har jeg egentlig bare gått en bana vei, der han har liksom ledet meg gjennom prosesser, helliggjørelse og mange utfordringer også i forbindelse med det etter det, men allikevel bare herlig og godt. I dag så er jeg bare så takknemlig og glad, ikke sant? Jeg har jo fått et helt nytt liv, og det er bare Jesus, og han grep inn, han møtte meg og løste meg, og så har jeg fått se hvordan han trofast, i trofasthet og i godhet, bare tar seg av meg, hvordan han tar seg av oss, ikke sant? Han er jo bare helt fantastisk. Altså, det er jo ingen som kan sammenligne seg med Jesus. Han er jo bare helt nydelig, ikke sant? Og jeg er bare så glad og takknemlig. Og ønsker selvfølgelig da å gi han alt tilbake og leve helt for han. Og det brenner for at flere må få møte Jesus. Fordi at det er forvandlende, ikke sant? Det er det. På alle måter så er det er så verdt å satse på å søke han av hele sitt hjerte. Av hele sitt hjerte virkelig være i en sånn ydmyk posisjon innenfor Gud. At du sier, Gud, hvis du lever, altså Jesus, hvis du lever, hvis dette er sant, la meg få et møte med deg. Jeg vil også ha det. Amen. At du oppriktig av hjertet sier det til Gud, så vil det garantert skje også for deg som ikke kjenner Jesus. Det er bare å bøye seg, ydmyke seg innenfor han med et oppriktig hjerte og si, Gud, jeg vil også bli kjent med deg. Da vil det skje. Amen. Da vil det skje. Amen. Ja, det er dette at Jesus leder oss som troende, så er vi ikke overlatt til oss selv. Vi setter all vår lit til Herren, og han legger ned de planer han har for vårt liv, det legger han ned i vårt hjerte. Han så vi behøver liksom ikke å finne på noe. Nei, det er sant. Det er helt sant. Og jeg leste jo innledningsvis her i kveld om at de fikk et syn om at de skulle komme over til Makedonia. Og der står det også at fordi de ble hindret av den hellige ånd fra å tale ordet i Asia. Og Jesu ånd ga dem ikke lov til å holde på der.
Men så hadde altså om natten hadde Paulus et syn. Han så en makedonier som sto der og bønnfalt ham og sa, kom over til Makedonia og hjelp oss. Da han hadde sett synet, prøvde vi straks å komme over til Makedonia, for vi skjønte at Gud hadde kalt oss til å forkynne evangeliet for dem. Så her leser vi om en måte som Gud leder sitt folk på. Både hva du ikke skal gjøre, og hva du skal gjøre. Ja. Og da vi gjør det som vi skal gjøre, så er vi i Guds plan med vårt liv. Og vi snakket litt om det, Stina, at dette teltet, dette møteteltet, det kom opp i deres hjerter. Jeg vet ikke akkurat hvordan det skjedde, men det var i hvert fall, dere fikk tro for å skaffe dette teltet. Ja, altså, det er veldig ofte sånn Den hellige ånd gjør det, tror jeg, for det står det at han virker i oss og ville å gjøre. Ja. Sånn at du kjenner en begeistring, og så er det også troens ånd, ikke sant? Så du får en overbevisning, du får en visshet, du kjenner det begynner å boble og sparke på innsida, og du kjenner bare, åh, yes, dette skal vi gjøre, ikke sant? Mm. Så ja, jeg tror det er en av de tingene som Gud gjør det da. Ja. Ved Den hellige ånd, da, at vi kjenner at han virker fram noe inni oss som gir oss en overbevisning om at det er dette han vil. Ja. Ja. Og så står du jo da i dette fellesskapet som du forteller, og da kjente jo også de andre i dette teamet at jo, Sina, dette her, det kan vi være med på. Ja, ja da. Dette sanksjonerer i vårt hjerte. Nemlig, akkurat. Det Gunnar med en gang liksom... Og han er jo bare... Altså Gunnar, han brenner jo så for å være ute på gata, altså han er jo evangelist i fingerspissene, ja. Så han er med på altså, alt sånt som handler om det er teltmøter, eller om det er det, ikke sant? Så lenge det handler om å nå sjeler med evangeliet, så er Gunnar med, ikke sant? Ja, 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 ja. Og Willy og Bjørn og de andre også, ikke sant? Så det var ikke noe vanskelig avgjørelse egentlig det. Vi hadde jo ikke... Man har jo ikke så mye midler, kanskje, men jeg bare visste det også, ja, at det skulle ordne seg. Og det ordna seg? Ja, det gjorde det. Så da vil resten ordne seg også, for det er jo flere ting vi trenger og sånn, men vi bare går i tro, altså. Ja. Vi vet hva Gud vil, og det er klart at han vil sørge for at vi skal ha det vi trenger til å gjennomføre den oppgaven han har kalt oss til, da. Ja. Vi skal snakke mer, Stina, men nå skal vi ha et musikalsk innslag, og så er vi tilbake herfra etterpå. Jeg sitter her med Stina, og det er spennende å høre vitnesbyrdet hennes, og det er mye som ligger på Stina sitt hjerte. Nå hørte vi altså at de hadde dette fellesskapet som hun representerer, da. De hadde fått et telt, et møtetelt, som rommer 250 personer, og en i teamet sa det at det teltet, det betaler jeg. Mm. Så det Herren bestiller, det betaler han også. Ja, nemlig. Hva er det ellers som ligger på ditt hjerte sånn når vi går mot den siste avdelingen her i dag? Ja, altså det som alltid ligger på mitt hjerte, det er jo på en måte å... prøve å nå noen med vitnesbyrdet mitt, kanskje. Kanskje skal si litt om det. Vi lever jo i en tid nå hvor det er veldig mye snakk om dette med homoseksualitet, for eksempel. Vi ser jo at det går inn i menigheter på flere steder, og det er en type lunkenhet, og det er forførelse rundt disse tingene, da, og da kan jeg jo vitne fra mitt eget liv om at jeg selv var jo lesbisk i mitt forrige liv. Men fikk oppleve at Jesus satte meg fri, renset meg og satte meg fri ifra de tingene og åpna mine åndelige øyne sånn at jeg kunne se og forstå alvoret i akkurat de tingene der, sånn da. Ja. Og få et gjenopprettet liv på det området. Mm. Sånn at
Jeg tenker det kan være greit å si noe om det, i hvert fall litt grann da, for det er liksom ikke noe som jeg liksom reklamerer med eller prater så mye om nå lenger, men det kan være at det sitter noen der ute som sliter med homofile følelser, som kanskje er en troende, og som det kan bli en sånn skambeleggelse rundt det også liksom, når det er veldig mye sånn sannhetspropaganda da. Ja. Også blant kristenfolket, ikke sant? For det er en ting man kan slite med. Ja. Men Jesus kan hjelpe med det også, han. Han kan det. Man kan komme til han med alle ting, og så vil han gi åpenbaringer han ved den hellige ånd, så kan vi komme sånn som vi er, uansett hva vi måtte dras med i bagasjen og ha for type synd i livet vårt, så kan vi komme til han sånn som vi er. Ja. Og så kan vi si, Jesus, dette her sier Bibelen noe om at dette her er ikke greit i dine øyne. Nei. Nå ser du min situasjon, og dette får jeg ikke helt til på egen hånd. Nei. Nå må du hjelpe meg med det, Jesus. Amen. Og da gjør han det, altså. Da gjør han det. Hvis du ønsker å være han til behag, at du ønsker å følge han og de tingene der, sånn, så kan du komme til han og be om hjelp. Ja. Det viktige er bare at vi er ydmyke innenfor ord og gir ordet rett. Ja. Fordi at det sier Bibelen noe om en ting. Mm. Ja, da mener Gud det. Ja. Men han mener ikke at vi skal klare ting i egen kraft. Nei. Han vet at vi trenger han til alle ting. Ja. Han vet at vi får ikke til noe selv, at vi kan ikke frelse oss selv og rense oss selv og løse oss selv. Nei. Men han kan. Han kan. Vi må bare liksom erkjenne og innrømme det da, at vi trenger hans hjelp. Ja. Så kan vi komme, ikke sant? Og så kommer han og gjør et verk i oss, og så blir vi satt i frihet da. Og løser oss. Han løser oss. Ja. Så det er veldig godt da, at det er, vi har forskjellige typer bagasje, ikke sant? Ja. Men når Jesus får komme til, så kan han gjenopprette alle ting. Ja. Og det er jo det også han sier, ikke sant? At ved hans sår har vi fått legedom. Ja. Det er en gjenopprettelse av mennesket, ikke sant? For just vi, det. Ja, for vi var på avveie, ikke sant? Synd og sår og, ikke sant, krefter vi har vært, kommer fra verden og til Kristus, ikke sant, så må Gud gjøre et verk i våre liv, enten det ser sånn eller sånn ut. Ja. Så det er ikke noe skam, og det er ingen fordømmelse. Nei. Men det er viktig å slippe Jesus til. Amen. Så han får gjøre alt det han ønsker å gjøre i våre liv, da. Ja. Det er veldig viktig. Ellers så blir det på en måte bare noe vi hører om, noe vi leser om, men vi må åpne våre hjerter og slippe Gud til å gi han rett. Da. Ja. Da får vi oppleve Guds kraft til frelse, det det står om i Bibelen, ikke sant? Det og det sterkt, er salig. Så sterkt å høre, Stina. Vi vet det at vi mennesker, vi er utsatt for ulike krefter. Negative krefter og positive krefter. Og alle de positive kreftene har jo med Gud å gjøre, og de negative kreftene har med fienden å gjøre. Og han vil jo prøve å proppe løgn inn i vårt hode, i vårt sinn. Ja, visst. Så vi begynner å tro på at vi er annerledes enn det vi ønsker å være. Ikke sant. For det var jo det som var greia for meg også, som jeg hadde mange runder med Gud om. Ja. Fordi at, og jeg mente det av hele mitt hjerte, for at jeg opplevde at, ja, men det er jo bare sånn jeg er. Ja. Det er jo bare sånn jeg er, det er jo den jeg er. Ja. Ikke sant? Så jeg fikk ikke dette her til å stemme. Jeg skjønte ikke greia, vet du, i starten. Så jeg måtte gå mange runder hos Gud med det, altså. Og, ja, han tok skikkelig tak i livet mitt, han, altså, det skal jeg innrømme. Ja. Jeg var gjenstridig også, vet du. Jeg ville ikke helt slippe det, for det var jo min identitet. Ja, det var det. Skjønner du? Altså, hvis jeg ikke er, hvem er jeg da? Hvem er jeg da? Hvem er jeg da? Hva har jeg? Det var som at da falt bare bakken bort under meg, på en måte. Ja. Så jeg klarte ikke helt å gripe det med en gang. Nei. Så det var en vei å gå. Ja. Men jeg fikk god støtte og hjelp underveis, og hele tiden liksom putta sannheten, ikke sant? Og til slutt så satt det, og jeg fikk opplyste øyne, og fikk gjennomgå en sånn forvandlingsprosess med Jesus, da. Ja. Der jeg ble renset og ble satt i frihet, da, i flere omganger, egentlig. Ja. For det er mange ting som fester seg ved oss, vet du, ute i verden, og det livet jeg hadde levd, ikke sant?
og barndom og ting som jeg hadde i bagasjen, så var det en vei å gå. Ja. Men i dag så sitter jeg her og er, ja, hva skal jeg si? Jesus har blitt mitt liv igjennom dette her. Ja. Det var tungt og vanskelig mens det sto på, men det som mange sitter og holder på ting, de holder på tingene og vil ikke slippe tingene, men det ordet jeg fikk virkelig erfare og fikk åpenbart, det var det at den som mister sitt liv, han skal finne det. Så det var jo det som egentlig skjedde. Jeg trodde at jeg mista, ikke sant? Man tviholder på sine egne greier og vil jo ikke, ikke sant? For da vet man ikke helt hva som skjer da. Men når man gjør det, jeg er lydig mot Guds ord, jeg er lydig mot ånden, så bare finner du jo liv i stedet, for det du får i stedet er jo mye bedre, ikke sant? Enn det du hadde. Ja. Sånn er Jesus, vet du. Halleluja. Vi kan stole på han. Du sitter som et levende vitnesbyrd, Stina, om at Jesus har fått sin vei og vilje så langt i livet ditt, og det slutter ikke med det, for det at livet går videre, og det blir spennende å se hva som skjer fremover. Vi tror jo på en vekkelse, innhøstning av sjeler i stort antall, og at Herren skal stadfeste ordet sitt med de medfølgende under og tegn. Men det får vi ta en annen gang. Mm. Tusen takk for at du kom til studio. Tusen takk for hva du delte. Og Gud velsigne deg i den tjenesten du har for Herren. Mm. Takk i like måte. Da skal vi sette over til musikk. Da har jeg fått kveldens neste gjester på plass her i sofaen, og de er et søskenpar som har vokst opp i Hallingdalen. Berit Stenseth Johansen Grelland. Velkommen. Takk skal du ha. Og Egil Stenseth. Ja. Egil, du er jo godt kjent her på Visjon. Ja da. Du har vært med i mange sammenhenger, både med sang og musikk, og du tjener ved bordene. Og, ja da. Ja, så det er så bra. Sitter som telefonvakt. Og. Ja da. Ja da. Hvordan var det å vokse opp sammen? Fantastisk. Vi var en veldig sammensveisa søskenflokk. Jeg er nummer 4 da, i rekka, med 3 eldre søstre. Ja. Nei, vi hadde jeg har gode minner fra oppveksten min sammen med søskena mine. Ja. Og så, ja, det må jeg si. Og mor og far, hvordan var dem i forhold til troen? Ja, pappa var jo med som ungdom, så gikk han bort fra det. Og så ble jo mine foreldre skilt. Det var jo en litt sånn utfordrende tid, når jeg var 12 år cirka. Ja. Så ja, det er jo mange som opplever det. Mm. Så da var jo ikke han, da var han mye fraværende da. Ja. Han jobbet jo også mye på anlegg, også så lenge han var gift. Mm. Men senere så ble det jo enda mindre da. Så, men vi hadde en mamma som var en sterk troende. Ja. Det vi kaller en sånn skikkelig bønnekvinne. Ja, se det. Ja, så det. Og jeg må jo, ja, da får Berit for å snakke for seg selv, men jeg kan i alle fall si det sånn at det var hun som ba meg inn i Guds rike. Altså. Ja. Så jeg opplevde det hjemme mens hun ba at Guds ånd kom og kalte på meg når jeg var 12 år. Det er herlig med sånne mødre, ja, fantastisk. Som tror på Gud, og som har kjærlighet til sine barn, og går inn for nådens trone, og virkelig river de tingene til seg, at barna skal bli frelst. Ja, det er helt fantastisk, så det har jeg stor respekt for. Derfor har jeg også, jeg er jo en del rundt også på eldre treff og ja, sånne formiddagstreff og litt forskjellig på bedehus og sånn. Ja. Og jeg oppmuntrer alle eldre, for de har betydd veldig mye for meg også, andre eldre. Ja. Så jeg har veldig stor respekt for de eldre som ber. Ja. Og er det noe vi har bruk for i samfunnet vårt og i menighetene rundt omkring, det er å virkelig sette pris på de eldre som ber. Ja. For det er en uvurderlig ressurs. Ja, det er det. Vi kan, altså dere har ikke, for dere ikke ber, står det i Bibelen, ikke sant? Ja. Og så er det noe av det viktigste tjenesten vi har. Ja. Faktisk.
Så jeg er veldig glad i de eldre. Nå begynner jeg å bli litt voksen selv også, da. Men jeg kom i skade for å si at du var i Misjonsforbundet i dag, på formiddagsrep, men det var faktisk på et bedehus. Ja, jeg har jo vært mye i Misjonskirken her i Drammen, her i Mjøndalen, unnskyld. Så jeg har veldig gode relasjoner til Misjonskirken her. Men denne gangen så var jeg, når du kommer til Mjøndalen, dere som har vært i Mjøndalen, så kommer dere kjørende, og så står det «Land, land, hør Herrens ord». Ja. Og det er Mjøndalen Bedehus, og der var jeg i forbindelse med at de ville ha besøk fra Evangeliesenteret, fordi at jeg jobber jo med å hjelpe til på en kontaktkafé som er i Mjøndalen for Evangeliesenteret. Ja. Så vi jobber med de som er rusavhengige, og det må jeg si er veldig givende. Ja. Veldig glad i dem. Det er mennesker som har blitt avhengig av rus. Ja. Kjempefolk, akkurat som de er ikke noe annerledes dem enn alle andre. Nei. Det er bare at de har blitt avhengig av rus. Ja. Og det er en tragedie. Det er det. Hvordan de blir bundet av og får ødelagte liv. Ja. Ja, Berit, du, jeg har jo hørt ditt vitnesbyrd tidligere, at du begynte som evangelist, du. Ja, jeg begynte som evangelist ganske ung. Ja. Det begynte jo veldig tidlig. Jeg var bare 9 år når jeg krøp innunder armen til mammaen, og hun lå på kne og ba til Gud, sånn som han forteller. Ja. Da lå hun ved sofaen og ba, og jeg var ute og leika med andre små jenter. Ja. Og så plutselig kjente jeg at jeg fikk så vondt, jeg måtte bli frelst, gi livet mitt til Jesus. Og det var alvorlig for meg. Ja. Jeg var bare 9 år, og så krøp jeg inn, og så sier mamma, krøp jeg, for hun ville gjerne få lov å være alene når hun hadde disse bønnestundene. Ja. Men da krøp jeg inn under armen hennes, og så sier jeg, mamma, jeg må bli frelst. Ja, vil du det, jenta mi, sier hun, og så ba. Og derfra da, så hadde jeg bestemt meg at jeg skulle høre Jesus til. Takk og lov. Og om mulig tjene han. Ja. Så tidlig satt det, så kom jeg til Oslo. Da var jeg bare 17 år. Og skulle, jeg jobbet litt på et sykehjem og litt forskjellig. Og så bodde jeg hos en dame som gikk da den gangen i Maranata. Ja. Og det hadde jeg fått beskjed om at jeg kunne gå alle andre steder, men ikke akkurat dit da. Men så lot jeg meg overtale, for det var et teltmøte. Ja. Og så tenkte jeg, for å gjøre henne til laks da, som jeg ba, som hadde maset så lenge, og at jeg skulle være med på et møte, så tenkte jeg, ja, det var vel ikke så farlig kanskje. Det var liksom lettere å gå på et teltmøte. Og når jeg kom inn der, så sier jeg, du, det var helt fullt. Og så sier jeg, bli med på plattforma, du sa. Nei, men jeg kan ikke gå på plattforma, sier jeg. Ja, jeg ikke kjente noen ting, og i det hele tatt. Ja, men det er så fullt, vi får ikke plass noen andre steder, sa. Så jeg snek meg helt bakerst, og den var så full av ungdommer. Og så jeg rundt meg, og de priste Gud, og de jublet, og de sang. Men i det så sier jeg, så jeg tenkte at det her var det voldsomt. Så jeg sa, kjære Gud, sier jeg, hvis dette er noe farlig, så må du bevare meg. Og hvis ikke, så ja. Og det var ikke så lenge, for det var jeg som stod med armene i været, for da opplevde jeg Jesu nærhet så sterkt. Så siden da, så var det i gang. Rett og slett. Herlig. Vi kommer tilbake til flere opplevelser dere begge to har hatt, men nå skal vi ha litt musikk. Ja, da hørte vi Egil Stenseth, som sitter i sofaen her. Han synger også. Jeg synes han er flink, jeg, Berit. Ja, han har alltid vært glad i å synge og flink. Og jeg beundrer jo han veldig, da, men jeg er jo ikke så objektiv, kanskje. Vi må ha lov til å sette litt ekstra pris på de nærmeste. Ja, da. Ja, det må vi. Ja, da. Du, Egil, hun ble kalt ut som evangelist, Berit, men det begynte liksom i hjemmet. Ja da, for Berit, hun hadde dette i seg fra dag 1. Så hun hadde ordentlig møte hjemme hos oss med nabobarna. Ja. Og ja, det var preken, og det var sang, og det var full pakke. Ja. Så hun begynte da.
Så jeg begynte ikke i Oslo, skjønner du. Ja da. Og skolelag på skolen startet du, Berit. Ja, på realskolen. Ja. Så du var alltid en sånn... Altid vært på hugget. Vært på hugget, ja. Ja, ja, ja. Ja, ja, man lever mens man lever, vet du. Jeg vet jo det at Frans kom inn i, ditt, inn i bildet ditt, ja. Og dere ble gift etter hvert. Ja. Hvilket år var det? I 66, nyttårsaften i 1966. Der ser vi, der ja, ser ja. Vi. Ja, ja. Så bra, så bra. Ja. Ja, jeg hadde jo gleden av så lenge Frans levde å være med i... Ja, jeg fortsatte jo etter at han døde, men jeg var jo med i styret i mange år sammen med Vivian. Og vi dro til Romania, vi dro til Bulgaria. Og det var rike år for meg å få lov til å være med Frans og se hvilken mottagelse han fikk. Blant sigøynerne der nede. Ja, han så, hadde virkelig hjertet sitt. Ja, han hadde det. Der, vet du. Ja. Så det var utrolig. Vi har opplevd så mye. Jeg holder på nå. Jeg får håpe at jeg klarer å fullføre, men jeg har jo begynt å skrive litt. Ja. Og samle litt minner, og nå har jeg gått gjennom mange gamle blader. Og da tenker jeg, har jeg vært med på alt dette her? Er jeg 100 år, eller? Ja, ikke sant? Det lurer jeg på nå. For du, verden og så mye under på under. Ja. Altså, det er så utrolig når du går den veien som han har staket ut. Ja. Så er det, altså, det er et så spennende liv. Det er ikke alltid et liv som du tenker at dette går så glatt. For jammen med hver gang så er det like vanskelig. Men du, verden så mye flott vi har fått lov å oppleve. Ja, det er jo det. Det er bare helt utrolig. Vi reiste jo ut som veldig unge. Ja. Vi var jo 7-28 år bare, og tre små unger, bittesmå, eller bittesmå, fra 5 til 2 år. Ja. Og reiste av gårde. Ja. Og da, på egentlig eget initiativ for den gangen, så var det ikke så veldig mye tanke på misjon der vi var. Så vi satsa, han hadde jo... Solgte jo et verste, solgte biler og solgte det som var, ja. Unntatt huset, det hadde vi en stund. Ja. Og så reiste vi ut sånn, og på det vi opplevde som Guds kall, rett og slett. Ja. Og det, jeg skjønner at da mor var litt sånn, å kjære venner, hun så på den unge familien som reiste av gårde. Så jeg skjønner jo det, jeg hadde kanskje vært litt urolig selv hvis ungene mine gjorde det samme. Ja. Men... Det har vært utrolig, altså Gud har vært med, og det holder. Ja. Det som Gud sier, det holder. Ja. Det er bare en ting å si om det. Mm. Jeg leste jo innledningsvis i dag om det som vi kaller for Makedonia-ropet. Mm-hmm. Kom over til oss og hjelp oss. Mm-hmm. Og Paulus, han handlet med en gang på det syn han hadde hatt. Mm-hmm. Med en gang så satt han kursen for Makedonia. Mm-hmm. Og det var vel noe av det samme med dere. Altså menneskelig sett, Berit, mm-hmm. dere hadde ingen utsendermenighet, som vi kaller det, som Nei. Sto bak Nei. Med penger. Barna var små, mm-hmm. og dere kunne ikke spansk. Nei, kunne ikke det heller. Altså, alle de forskjellige omstendighetene, mm-hmm. det sa jo at dette er sprøtt. Mm-hmm. Men allikevel dro dere av gårde. Vi var unge, vet du, og så tenkte vi det at hvis vi har penger til å være der et år, så får vi bare reise hjem igjen og begynne på nytt. Ja. Så det var jo litt sånn, da kan du gjøre mye. Men det var, og så har jeg lyst til å fortelle en liten ting. Den første jula vi var der, ja. Så var det et eller annet som gjorde at vi i hvert fall den julaften var vi tom for penger. Ja. Og jeg tenkte i mitt stille sinn, eller tenkte, kjære Gud, sa jeg satte på tallerker og allting. Ja. Dette høres ut som det er et eventyr, men det er ikke det. Og så kom det et brev akkurat i tide, og der lå det en sjekk fra vår far. Oi. Og han hadde jeg hatt et trøblete forhold til, men vi rakk
akkurat å ta ut de pengene, og det ble så stort for meg, fordi at det ble den linket til han på en måte. Ja. Det var en rar julaften. Ja, det skjønner jeg veldig godt. Da rakk vi akkurat å kjøpe det vi skulle ha til julaften. Ja. Og sånne ting har vi opplevd så mye merkelig, men det er jo ikke merkelig nå når vi snakker om Gud. Nei, det er jo ikke det. Nei. Nei, nå sitter jo vi på TV Visjon Norge, og vi vet jo at gründeren her på huset, Jan Hanvold, han fikk jo lagt ned Moldova, et ord, Moldova. Mm. Og han visste ingenting om Moldova, men han sendte en speider, Svein, nedover, som undersøkte der nede hvordan det sto til der. Resultatet var at de fikk kontakt med pinsebevegelsen etter hvert i Moldova, og i dag så er det jo et meget fruktbart arbeid der nede, hvor de har bygd skoler for barn, de har bygd handicap-senter, de har bygd gamlehjem. Altså, de har jo vært en sånn stor velsignelse for dette landet som ikke hadde noen ting inn. Og selv har jeg vært der nede og sett arbeidet, akkurat som jeg har vært og sett på arbeidet deres nede i Romania og Bulgaria, og det er bare gripende, altså, hva Gud kan få til da vi er lydige og går på hans kall. Vi begynte jo i Spania først, vi var jo der i mange år, ja. Og det som vi sitter og snakker om også hjemme, det er at hele familien vår var egentlig engasjert, så Egil og Sigrun som nygifte, ja, de kom ned og hjalp oss, og vi var ombygde lokaler, for Frans hadde jo et virkelig kall til sigøynerne. Ja. Og det var liksom primærkallet hans, og det var det som tok av siden til Romania og etter hvert Bulgaria. Ja. Så veien har gått liksom en lang reise. Jeg husker vitnesbyrdet til Frans, det var veldig sterkt. Han hadde en jobb, han var jo håndverker, og han hadde en jobb nede ved Farris, og i spisepausen så kjører han ut i et skogholt, og han spiser matpakka si, og så får han det for seg at han skal ta noen brødsmuler og legge i hånda si og stikke ut gjennom bilvinduet. For da sleit han med kallet. Ja. Og så kom det småfugler som spiste av hånda hans. Stemmer det. Og Herren talte, han sa, på samme måten skal jeg fø deg og din familie. Ja. Det er jo sterkt, da. Ja. Da kan jeg fortelle resten av den historien, på en måte. Ja. For jeg hadde gått hjemme samme dag. Ja. Og han hadde sagt det en gang, at vi skulle reise ut som misjonærer. Men da hadde vi slått oss det, vi hadde fått alle tre ungene, og jeg liksom tenkte sånn at, nei, det går ikke, det er liksom. Så gikk jeg hjemme i det, vi hadde nytt hus, ja, og gikk hjemme i det huset, og så plutselig så jeg på de tingene rundt meg, jeg var jo så stolt av det, og syntes det var så fint, og hadde fått det til, og så tenkte jeg, åja, det der kan det dette ned, jeg hadde en flott sånn tallerken på veggen. Det kan jo falle ned og bli knust, og det der kan jo brenne opp. Det, liksom plutselig så ble det så lite verdt, alt det vi hadde rundt oss. Og så, når han kom hjem fra den turen, ja, og møtte meg i døra, så sier jeg, ja, da hadde Gud jobbet med meg, ja, og det var sånn, så sier jeg, har du tenkt på det med kallet, sier jeg. Tenk på det. Da hadde jeg hatt opplevelse der, mens han satt med fuglene ved Farrisvannet. Og fra da gikk det fort. Da var det som, da hadde Gud gjort meg ferdig også. Ja. For jeg var ikke helt der. Han taler til begge to. Mm-hmm. Han gjør det. Ja. Vi har mange ting vi skal prate om, men nå skal vi ha litt musikk, og så kommer vi tilbake igjen. Ja, bra det. Ja, vi er tilbake igjen med Berit Stenseth, Johansen Krelland og Egil Stenseth. Ja. Og Egil, nå har vi pratet litt grann i pausen da vi hadde denne sangen, og du nevnte at dere hadde jo vært der nede, og du var med på det, å bygge en kirke i Malaga, ja, i Spania. Ja.
Og så gikk dere tom for materialer. Hva skjedde? Ja, Frans sier, ja, nå har vi ikke noe mer materialer å jobbe med, og penger har vi ikke noe igjen, da, så nå får vi bare kjøre hjem, sånn. Og det gjorde vi. Og så var det vel på morgenen, Berit, ja. Dagen etterpå. Ja. Dette kan jo du fortelle bedre enn meg, men jeg kan jo si, jeg var jo der, jeg også. Så seiler det opp en kjempeflott bil. Jeg husker ikke merket, men det var ikke noe billig bil. Jeg så jo dette var en mann som hadde litt kroner. Og så kommer han ut av bilen, Frans er utenfor og holder på med bilen sin, og så går han bort og svarer, er det her Frans Johansen bor? Ja, det er meg. Ja, så gir han Frans, så ser vi det i vinduet da, Berit står i vinduet og ser også, at han får en konvolutt, og så kjører man av gårde. Og han hadde aldri sett den før, og for å si det med en gang, har aldri klart å finne ut hvem det var. Nei. Nei. Enda det sto en mann, et navn på den, når han åpna konvolutten, og kommer opp og åpner konvolutten, så er det et stort pengebeløp. Og vi kunne bare fortsette å jobbe. Ja. Det er helt utrolig, det er helt fantastisk. Ja, så det viser seg jo, og dette ser vi jo i dag også, altså når du får en åpenbaring, når det er Gud som taler da, ja. Ikke sant? Noen ganger så finner vi jo på ting selv også, og da går det ikke så bra. Da går det ikke så bra. Men når Gud taler, ja. Så sørger han for oss. Miraklenes Gud, og han gjør det samme i dag. Ja. Ikke sant? Vi snakket jo om det, og den forrige gjesten du hadde her, ja. Er jo fantastisk hva Gud gjør. Ja, det er fantastisk. Han lever, vet du. Han har stått opp igjen, han er ikke død. Ja, her kan vi sitte og glede oss over en sånn frelser. Ja, fantastisk. Det var en episode hvor Frans, han dro vel etter et vann, Berit, hvor han satt og filosoferte litt. Ja, du vet jo at alt dette, man får ikke med en lang historie på en liten stund her. Så det var jo mye som hadde skjedd, det sto i mye utfordrende. Vi reiste jo etter hvert til Romania, ja. og det ble kjent som media kalte kloakkbarna. Det var jo på TV, det var overalt, og det var en tøff tid, men bygde barnehjem, og bygde bibelskole, og bygde ungdomshjem, og sto i så mye, så til slutt så blir du veldig sliten. Ja, det er så. Vi er jo mennesker. Vi er mennesker. Og så var jo Frans en sånn type som ikke tok akkurat så mye hensyn til seg selv. Nei. Han kunne kanskje gjort det litt mer mulig enn han hadde levd lenger, det vet ikke jeg. For han døde jo som 69-åring, ja. Og noe, men jeg pleide å si at han levde i 100 år på de 69 årene. Så en av de gangene, det var ikke så veldig, veldig lenge før han reiste herifra, var kanskje et par år før, så var han veldig sliten, rett og slett, og følte seg alene, følte liksom at dette her var for tungt, liksom, kan vel nesten kalle det, si, på en måte en krise når du kommer til at kjære Gud, jeg orker ikke mer. Nei. Og så reiste han, tok av bilen sin og kjørte seg en tur. Og så, når han kom tilbake, så jeg det at det hadde skjedd et eller annet. Og så sier jeg, hva er det som har skjedd? For han var så tatt på en måte. Og da kommer han inn og så sier han det, du, jeg kjørte en tur til Eidsfoss. Og gikk, og det var på høsten, og det var kaldt, og det var snøyr, og var ikke noe sånt. Og så han sier selv at han hadde det, var like mye uro inni han som det var uvær ute. Men så går han ned mot vannet, mot Bergsvannet ved Eidsfoss der, og så når han kommer der, så kommer det en svane imot han. Og så tenkte han, i all verden, hva er dette her for noe? Og så drar den på halsen på en måte, liksom sånn, så får han se at det henger ut en sluk som hadde festet seg, satt seg fast i gapet på denne svanen. Men så tenkte han, oi, hva gjør jeg nå? Og,
og trakk seg tilbake, for han vet jo at de kan være ganske sånn aggressive. Men så fortalte han at han la den lange halsen liksom oppe til kroppen hans, hjelp meg på en måte. Og så klarte han å lirke ut denne her kroken. Men så så han at i den så hadde han svelget et sånn nylontau som Oi. Kroken hang i. Oi. Og så skulle han dra ut dette, og da sier han, da holdt jeg rundt denne halsen, og så kjente jeg på en måte at det er mottaker i den halsen, eller andre veien kanskje. Og så kjente han litt etter litt, så fikk han løsnet dette her. Og så satte han svanen ned, men når han gikk videre med sine tanker, så dilte han den etter. Og så snudde han seg, og så tok han denne her, og løftet han opp, og bar den, for å sette den i le på en måte, i et lite skur som står nedi der. Og da gikk det opp for han hva egentlig dette var, for han kom hjem og sa, jeg har hatt en dypere livkonferanse med Gud, for da sa at Gud, følte han at han sa at det er det du er til for, å hjelpe de som trenger hjelp. Det er der du skal være uansett. Så han kom hjem og liksom følte at det var ikke alt det andre, men det var å se den ene, som hadde det vondt. Så det var en sterk greie. Nå ser jeg at det kommer opp noen bilder her. Ja. Og der tror jeg du var med også på det store stevnet i Sofia, ja. Som vi leide den store hallen, største som fantes i hele Sofia. Ja. Det er utrolig spennende, fordi at da hadde han fått for seg at nå skulle han samle, ja. For det var en fantastisk vekkelse i Romania og Bulgaria også. Ja. Skulle han samle sigøynerne til et stort stevne? Ja. Men å leie den største hallen som var i Sofia, det var ikke bare det første kostet penger. Men så begynte avisen å skrive at nei, det her skal det ikke være fullt av sigøynere for det på denne hallen, fordi at de kommer til å rasere og ødelegge alt, og de er jo så, og de er ikke renslige, og det var alle disse fordommene. Men så var det en journalist som hadde våknet, og han sier, dere har ikke lov etter lovene om rasisme som er i dette landet, til å nekte dem. Nei. Og på den måten så fikk vi ha dette stevnet, da var du jo med. Ja. Med fem, jeg tror det var over 5000 samlet der. Ja, det var voldsomt. Og vet du hva? Det, fordi at han ville gjøre det som et vitnesbyrd om hva som hadde skjedd ja. Med dette folket når de ble frelst. Ja. Og jeg, sammen med noen andre, vi gikk i hele hallen etter det var ferdig stevne. Vi fant to små papirbiter, det var ikke søppel noe sted. Det var et vitnesbyrd. Det var et vitnesbyrd. Det var utrolig moro. Ja. Så det var en av de tingene vi fikk lov til å stå i. Og nå fortsetter det med de unge. Ja. Vi er mest inne i de. Fordi at Caroline som nå er ute nå, det som har blitt så viktig for oss, det er å gå inn i disse sigøynerlandsbyene og virkelig så noe får lov til å skje blant de unge. Ja. Så vi hadde 10 jenter hjemme i sommer på Kongsfoss. Det er jenter som vi har fått lose gjennom og fått gå til og med ut skolen og videregående og noen på gymnaset. Det skal jeg si deg, det er sterkt. Fordi at noen av disse landsbyene så er det sånn at nei, de er ikke så interessert i at ungene skal få noe skole. Vi har klart oss uten skole. Og det på en måte lever i det gamle, sånn at hva skal de det for da? Ja. Og nå reises det opp jenter. Du skulle sett de jentene som sto og sang, og som virkelig vil gjøre noe. Fordi at vi må inn med evangeliet når alt er... Vi har sett jenter på 13 år som sitter med babyen sin. Og en jente på... Ja, mange det da, men spesielt som har 3 unger når de er 17 år, det er helt hinsides, så vi må enda fortsette inn med evangeliet, det er det eneste som kan sette ting på rett plass. Ja,
Og der kommer barnebarnet ditt, Caroline. Ja. Hun er aktivt med der. Ja, ja. Din sønn Leon, ja, han er aktivt med. Ja da. Og nå er kona til Leon, Debbie, er sammen med Caroline ute nå, og fått med seg mange av venninnene sine i dette her. Og, og det skjer noe blant de unge som engasjerer seg igjen, for vi tror jo ofte at det, når det er, Frans døde jo, nå er det 10 år siden. Ja. Og for å si det sånn, jeg er ikke ung jeg heller, så tenker vi noen ganger at, ja, men hva skal skje når vi blir borte da? Ja, det var det. Og det tror jeg hver og en kanskje tenker at, men du skjønner det, det som Gud har, når det er noe som er livet, så lever det videre. Ja. Så plutselig så reiser han opp unge mennesker igjen, så går vi akkurat som når vi var unge. Ja. Så vi må ikke tro at det dør på oss. For Gud lever, Jesus lever. Amen. Og han lever like sterkt i de andre som han gjorde i oss. Ja, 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 ja. Er det noe du vil legge til, Egil, før vi går av lufta her med denne settingen? Jeg oppfordrer alle, fordi at det som skjedde da, når menneskene forlot Guds vei, det var det som skjedde med Adam og Eva. Ja. De gikk bort fra Guds vei og valgte sin egen vei. Og da begynte elendigheten. Da fikk vi det første mordet med brødrene Kain og Abel. Vi gjorde det. Så jeg oppfordrer folk til å koble seg på Gud igjen, og det er jo det som er så fantastisk med Jesus Kristus. Han har banet veien tilbake til Gud, slik at vi kan koble oss på livets kilde, for vi kunne hatt mange bibelvers på det. Ja. Han er livets kilde, og hvis ikke vi har den kilden, og er påkoblet den kilden, så går det dårlig med både folk og land. Ja, det er sant. Ja. Det er sant. Så det er det jeg vil si til slutt, ja. Da står det bare igjen og takke, tusen, tusen takk for at dere kom i kveld og delte fra hjertet deres alle disse fantastiske historiene. Gud velsigne dere, og så herlig at misjonen går videre, Berit. Ja da. Med de unge som nå har tatt ansvar. Ja. Da skal vi få musikk. Ja. Da har kveldens siste gjest tatt plass i sofaen, og det er ikke noen annen enn Vivian Sahl Olsen Haugan, min kjære kone. Velkommen, ja. Vivian. Jo, takk for det. Nå har jeg sittet og fulgt med på masse herlige saker og ting. Ja. Ja, sånn, hvor det er masse under og tegn og mirakler som skjer og i det hele tatt, og sånn skal det være. Sånn skal det være. Men jeg hopper jo litt ut av det. Det burde jo skje tegn og mirakler i så måte også, med det jeg har tenkt å si. Men du vet at nyhetene, der tenkte jeg skulle være litt sånn dagsaktuell. Ja. Ja. Det er det at i nyhetene så står det at nå er det en influensa, vet du, som er på vei, og den er sånn at den er mye verre enn før. Den er mye verre enn før. Sånn at nå kan du bare vente, liksom, at nå blir du skikkelig dårlig. Og det er jo bare, ja, og nå kommer det en liten sånn tegning der, du skjønner, jeg skrev om dette her for i den der boka Himmelsk åpning. Ja. Det har jeg gjort. Og da skal jeg bare lese en liten greie der. For den, du ser der, skjer det sånn som det er, hvor folk stakars mennesker. Det står våpen mot dødelig virus. Ja. Og den gangen da dette her var da, så var det aviser hvor det sto dette her i, ikke sant? Og det var løssalgsaviser skal selge. Jeg så en forside på en av dem en dag. Supersmittsom virus. Nå har jeg akkurat hatt angrep av en sånn her forkjølelsesgreie, men den har ikke fått lov til å komme inn, skjønner du? Den har ikke fått lov til å komme inn hos meg. Så der, men stemmen, han prøvde seg, det var det siste han prøvde seg på, liksom, for jeg fikk ikke lov til å komme inn, men tenkte, kan jeg tulle litt med stemmen hennes da? Ja, så nå er jeg liksom litt i sånn, hva heter det for noe? Sånn som 14-årige gutter har, da. De har sånn stemmeskifte. Høres sånn ut. Digre svarte bokstaver pluss bildet av en arm som var på vei mot oppløsning da, etter dette her supersmittsom virus. Dagsrevyen hadde også oppdaget nyheten. Dødelig virus angriper. Det er slett ikke underlig at noen reagerer med angst, men sånn melding, det går rett inn. En hver ny prikk på arm eller ben er det viruset. Angst er djevelens våpen nummer én. Jeg har erfart gjennom år som kristen at Guds ord står over dødelige viruser, og det å ha Jesus, altså ordet som Herre, er en effektiv beskyttende
Det er en effektiv beskyttelse, men jeg må ta den beskyttelsen i bruk ved å tro på ordet og handle ut ifra det. For eksempel ved å si takk, Jesus, for at jeg ikke behøver å bli slått ut av djevelen som finnes her. Det er ingen trylleformular eller magi, for Gud har plantet en overnaturlig visshet i meg om at det virkelig er slik. Det er Guds nåde, ikke min flinkhet. Og så står det litt til. Så det er sånn det er at det, for når det kommer noen sånne greier som egentlig skal kjøre oss av banen, så blir jeg litt sånn krigersk, og det synes folk er litt rart, for jeg har jo så snille bilder som jeg har malt og sånn, så det er forholdsvis greie. Men jeg blir litt sånn at du kommer ikke inn her, sier jeg. For jeg vet hva du har tenkt for noe. Jeg er et tempel for en hellig ånd, og da må du gå igjennom Jesu blod, skal du inn i meg. Og så prøver seg litt, og så kjenner du litt av det sånn, litt nysing og litt sånn forskjellig, men jeg har fått lov til å fungere helt greit hele tiden. Ja. Og så det er bare en liten sånn en påminnelse kanskje til når det står sånne ting, så tar vi det, ja, men da kommer jeg sikkert til å få det. Men vi taler som Guds ord, for det står det at ved hans sår har jeg fått legedom, ja. Står det. Og det står jeg på. Ved hans sår har jeg fått legedom. Hvis ikke jeg driver og surrer meg bort med noe, eller surrer det bort på en måte. Mm. Og så er det en ting til også, og det er det at vi må, som når vi får sånn helsetime her, kanskje, det var i hvert fall et lite minutt, om at vi må holde i orden oss selv, sånn at vi har et immunforsvar. Mm. Så vi kan ikke bare ødelegge det ved å få det pøse i oss alt mulig elendighet og masse sukker og masse sånt nå. Da ødelegger vi jo immunforsvaret. Mm. Helt klart. Så vi må gjøre noe da, hvis vi har gjort det, ikke sant? Så det har kollapset omtrent. Mm. Da nytter det ikke å si at ja, du har ikke lov til å, ja, og så videre. Fordi at det, ja, det er det ikke bare å bruke Guds ord heller, men vi har fått en visdom fra Herren. Ja. Rett og slett. Så det er jo bare det jeg snakker om. Det er Herrens visdom, og det er jo hans, for å ære han egentlig. Ja. Mm. Jeg fikk jo en spesialundervisning, da jeg fikk, like etter jeg var frelst, så fikk jeg et angrep av influensa. Ja. Og jeg var jo innstilt fra tidligere på at nå måtte jeg holde senga i noen dager, for dette her, det kom til å bli veldig plagsomt. Mm. Men så midt oppi det hele, så kommer Herren til meg ved den hellige ånd og taler til meg og sier at dette behøver ikke du ha. Nei. For jeg tok det på meg på Golgata Kors for 2000 år siden, sier han. Ja. Da skaptes det tro i mitt hjerte, og jeg slo med full kraft på den ømme kroppen, og det forsvant, angrepet forsvant, og det har ikke prøvd seg siden, og dette er 46 år siden. Og da hjelper ikke oss å komme med sånne overskrifter for deg, med at nå er den forensen, den blir verre enn den noen gang har vært. Ja. Ja, men vi har i grunn ikke holdt på så mye med deg der. Nå, du også fikk et lite sånn, liten touch av dette her nå, men... Gikk litt på stemmen. Ja, på stemmen du også. Så tenker han, kan ikke gjøre noe annet gærent, så kan jeg prøve å ha stemmene deres, så de høres litt annerledes ut enn vanlig. Ja da. Men verre er det ikke da. Det er ikke, men ikke for å virke hovmodig for all del, men det er jo Herren. Du har jo fulgt med sendingen i dag fra Green Room her. Ja. Og du har hørt både Stina, og du har hørt Berit og Egil. Ja, Egil, ja. Mm. Og er det noe du til syvende og sist har lyst å peke på før vi går av lufta? For Svein Lindseth skal jo overta sammen med... Han står og tripper der ute nå. En annen kjær broder. Ja, så det blir bønnens tid. Det står på denne lappen her at det er... men det er Remi André Hornes som Svein har fått med seg i kveld. Så de skal da be etterpå. Mm. Så det blir spennende. Ja. Så det blir ikke stille her fra kanalen. Nei. For Svein tar opp de bønnebehovene som har kommet inn og ber for dem. Ja. Så... Sånn er det. Er det noe som du helt på tampen hadde lyst til å nevne? Så har du muligheten nå. Ja, det blir så mye. Nei, hva skal jeg si? Det er jo herlig å høre at Herren har vært i action i årevis. Jeg var jo med i dette her styret jeg også, hos Europa i Fokus. Jeg var jo også en del av det, og var jo også med ut. Ikke så veldig mye, men det er veldig forskjell når man holder på med det, og så på en måte være på til stede, der hvor det foregår, og ikke bare lese om det.
For da kjenner du det mer på kroppen og ser det. Og det er ikke lett egentlig å se det og vite det. At det er så mange, jeg tenker på nå, så mange som lider nå, men også den gangen, og som har hatt det sånn hele tiden, og du går aldri an å få hjelp av alle. Det er jo det. Og jeg som er sånn dyrevenn, vet du, jeg så jo masse dyr også som led opp i det, men det er jo, må jeg jo si at det er verre med mennesker og unger, altså, det er jo det, for all del altså. Men alle lider under at det er noe gærent styrer land, de har ikke valgt Herren. Nei. De har ikke valgt Herren, de har jo valgt det stikk motsatte, og det går ut over alle, både mennesker og dyr, dessverre gjør det det. Var ikke den gripende, den historien om svanen som jo, hadde fått denne kroken i seg? Jo, den er jo bare helt ekstrem, den der. Og den er sånn som ikke går an egentlig i virkeligheten i det hele tatt. Nei. En svane kommer bare ikke bort til deg og ber om hjelp. Det gjør den ikke, men det er jo det er bare et mirakel. Den kunne stått i ordet, vet du. Ja, kunne stått i Bibelen. Det. Ja, det kunne den gjort. Ja. Absolutt. Og Frans var også spesielt glad i dyr og, ja. Og i fugler, fortalte Berit. Ja. Så det var en mektig åpenbaring han fikk med denne svanen. Ja, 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 ja. Nei, det var helt utrolig. Han fulgte etter den. Ja, den kom imot den, vet du, ja. Og så løfte han, men han fikk jo, det var når Herren demonstrerte for han, så brukte han fugler ja. For å demonstrere for han hva han skulle gjøre og hvordan han skulle både underholde mater, måtte jeg på å si. Ja. Og så i hele tatt være med å redde. Ja. Ja. Så det er herlig, Gud bruker, han har skapt disse dyra, og han kan få dem til å gjøre helt spesielle ting. Ja. Det er jo nettopp det. Så jeg håper folk som har fulgt sendingen i kveld har fått en inspirasjon til å lytte etter Herrens røst og gjøre hans vilje. Ja. Akkurat som det har blitt demonstrert her. Ja. Og som jeg nevnte også, Jan Hanvold fikk høre et ord, Moldova, og han sendte Svein nedover som en speider, og han kom tilbake, og det ble etablert en kontakt med pinsebevegelsen som er også i dag, ja. Og de sammen har klart å gjøre alt det herlige i Moldova. Ja. Så Visjon Norge har en frukt av dette arbeidet. Mm. Og det startet jo allerede på Bibelskolen da Jan satt i Saronsdal, hvor Marit Rasmussen underviste i tysk, så sier hun, det kommer et budskap her, det er en som Herren skal bruke på Østeuropa, og Jan ble slått ut av stolen og ble liggende på gulvet i lang tid. Ja. Ja. Mm. Så det er ikke noe å lure på at Visjon har en oppgave i Østeuropa, og vi er veldig takknemlige til alle partnere som er med og støtter opp om dette arbeidet. Mm. Det er en velsignelse både for Visjon og for den enkelte som støtter. Og med disse ordene så takker jeg for meg og for Vivian i kveld. Og så setter vi da over til Svein Lindseth og Remi André Hornes, som skal lede bønnens time. Ja. Takk for oss. Så fint at dere vil være med på bønnens time. Og om litt så skal vi koble på Remi André Hornes. Han er med på gjennom video og skal være med og betjene mennesker i kveld. Det er så flott at vi kan være flere. Så vi skal bare be om frimodighet i kveld i Jesu navn. Vi skal bare be om djervhet i kveld i Jesu navn. Vi skal bare takke Gud som en bønnhørende Gud i Jesu navn. Vi skal takke Jesus for alt. Ble ferdigstilt på korset. Vi takker Jesus for den kraft som skal utøses ved den hellige ånd denne kvelden i Jesu navn. Amen. Og når Remi André Hornes blir med, så skal vi også be frelsesbønn, og det er allerede her en som har blitt frelst i kveld. Er ikke det fantastisk, dere? Når en synder vender om. Det er på en måte det som gleder oss aller mest på Visjon Norge, når vi får oppleve noen som har sagt ja til Jesus Kristus. Amen. Så jeg bare begynner å be for noen bønnebegjær her. Der er psoriasis, dame fra Trondheim, og utslett av noe slag, psoriasis eller andre sår
på kroppen. Nå bare legger vi hendene på plasset du har sår, og så har vi tro på en gjennomgripende legedom. Vi bare befaler psoriasisen ut av huden din i Jesu Kristi navn. All kløe og all svie må gå i Jesu Kristi navn. Vi bare takker Jesus for bønnesvar. Amen. Og så bare ber vi her, skal vi se, jeg har sortert litt i de som vi skal ha med, Remi André. Her har vi fra Kvæfjord, be for en hard mage, be for kløe, be for legger, overgangsallerplager. Ja, Gud, han vet alt. Amen. Vi bare legger hendene på denne innsender fra Kvæfjord og løser ut legedommens kraft i Jesu navn. Og så er dette veldig vondt bønnebjør her. Det er noen som har vært gift. Så har det blitt et brudd, og nå ender de i retten. Jesu navnet, bare ber Herre om at du griper inn i denne situasjonen. Det er tøft og brutalt, og det er mange ting som kommer opp under sånne omstendigheter. Men takk for at du berører de begge, Herre, i Jesu Kristi navn. Og så er det skal vi ikke føle meg tom og langt fra. Jeg vet ikke helt hva som menes med denne meldingen her, men av og til så kan vi føle oss tomme noen hver, men da går vi til kilden, kraftkilden, og så blir vi fulgt opp. Husk på at den som leter, han finner. Når vi leter eller er i Guds ord, så finner vi noe. Den som søker meg, skal finne meg. Så det er den beste medisin i Jesu navn. Og så løser vi denne innsenderen fra bipolar lidelse, og at jeg greier å slutte med sobril i Jesu navn. Vi bare tar en autoritet over disse åndskreftene i navnet Jesus Kristus, og så løser vi denne innsenderen her ifra bipolar lidelse, og dette med disse smertestillende medisinene her i Jesu Kristi navn. Vi bare tar en autoritet som er gitt oss ved Jesu blod. Takk for bønnesvar. Takk for autoriteten gjennom blodet. Og takk for at maktene og myndighetene har bare med å adlyde i det mektige navnet Jesus. Og så er det en datter her som er vondt i hodet, Herre. Takk for at du løser hodesmerte nå i Jesu navn. Tinnitus må gå i Jesu Kristi navn. Andre hodeplager må gå i Jesu Kristi navn. Herre, du ser deg som sliter med hodeverk, konstant hodepine. Og det er mange flotte navn på dette, Herre. Men vi bare bruker Jesu blod og navnet Jesus som er over et hvert sykdomsnavn på hodeplager i Jesu navn. Så det er en sønn som skal opereres fra skiptvett på torsdag. Å, han er kreft i blæra. Og i fjor ble han operert fra prostata. Be om full helbredelse og frelse. Og innsender har astma, prolaps og eksem i hodebunn. Takker for forbønn. Kjære gode Gud. Vi bare legger hånda ganske enkelt på dette bønnebjerget fra skiptvett. Og så har vi tro for en fullkommen legedom over deres plager. Vi tar en autoritet og befaler enhver sykdom ut av kroppen i Jesu navn. Og så skal vi ta med et bønnebjør her, som kom til meg i dag gjennom Hans Jakob. For det var en søster her. Skal vi se Hans Jakob. Kvinne fra Bjørn som har mistet ektemannen er i sorg og frykt, føler seg maktesløs, trenger forbønn i dag. Dette er liksom et bønnebjør som har følt oss i ettermiddag når dette kom i 12:30 i dag. Herre, takk for at vi kan få lov å løfte nok en gang denne kvinnen som sliter, Herre. Takk for at du lar det strømmer av liv, av kraft, kjærlighet og sindighet over denne kvinnen, Herre. Takk for at du rekker ut begge dine hender til omfavnelse, til trøst og oppreisning og styrke i Jesu Kristi navn. Amen.
Ja, her er et veldig aktuelt og flott og viktig bønnebegjær. Be om at min sønn på 20 pluss får gode kristne venner. Herre, du ser denne karen fra Grimstad, herre, en 20-åring, i starten på sitt voksne liv. Bare ber i Jesu navn om at han får komme inn i et godt miljø, at han får gode venner, at han får et godt fellesskap rundt seg, en solid plattform sosialt i livet sitt. Det ber vi om, far, i Jesu Kristi navn. Vi bare løser han ut, herre, i full frihet i Jesu navn. Og så er det smerter i høyre lår og hofte må bli helbredet. Smerter i venstre overarm, blind på venstre øye, halv syn på høyre. Takk for forbønn. Det var jeg fra Fredrikstad. Herre, takk for at du løser denne innsenderen nå i Jesu Kristi mektige navn. Takk for at du bare berører han nå, far. Over hele hans legeme. La han bare få kjenne at du gnir dine naglemerker over hans kropp i kraft av Jesu blod. Amen. Det er bra det dere sender inn bønnebier hele veien her, skal vi se. Legedom for høyt blodtrykk og stoffskifte. En som er skizofren, tror jeg skal være. Herre, vi bare legger hender på dette bønnebjerget i den tro med full visshet om at du løser disse plagene fra vedkommende sine skuldre i Jesu navn. En del plager og alkohol har fått plass i mitt liv. Kjære Gud, full frihet og legedom i Jesu navn. Ja, der kan vi ta dette med alkohol, rus, avhengighet. Jesus Kristus, du ser alle som har kommet under den avhengighetsforbannelsen over en rusavhengighet. Noe som tærer på livet, noe som ødelegger livet, noe som forstørrer livet, noe som blokkerer for livet. Men i kraft av blodet, så bare befaler vi frihet inn i disse sine liv i Jesu navn. Og nå er denne innsenderen en representant for disse. Vi bare løser vedkommende fra alkoholplager. Alkoholplager, vi forbyr deg om å være og attackere denne personen i Jesu Kristi navn. Amen. Så det er damer som har blodkreft, full helbredelse. Jesu navn, jeg bare takker deg, far, for vi kan gå bønnens vei. Og når det er for tungt å bære for oss selv, så kommer vi til deg. Ditt ord sier til, kom til meg, du som strever bære tungt, så vil jeg gi deg hvile. Og vi bare kjenner at når det er noe med kreft i seg, en diagnose av kreft, en sykdom, så tilhører djevelen, så kalles kreft, så bruker vi Jesu Kristi blod. Og vi kjenner at det bygger seg opp noe, en voldsom, hva skal jeg si, tillit til Jesus, om at han så gjorde det fullkomne verket på Golgata. Han er mektig nok til å møte deg og dine behov. Og ditt behov, det er til å bli lekt fra denne blodkreften i Jesu navn. Så på blodets grunn, herre, så bare taler vi til denne blodkreften om å forsvinne ut fra denne dame og sitt liv i Jesu Kristi navn. Vi truer denne blodkreften ut av denne kroppen i det mektige Jesu navnet. Og vi bare befaler et hvert symptom til å forlate denne kropp i Jesu Kristi navn. Du kreft, du blodkreft, du er bare med til å bøye deg i navnet Jesus Kristus. Vi bare jager deg ut i Jesu Kristi navn. Vær helbredet i Jesu navn. Og så har vi oppe i nord, skal vi se. Det er familie både i nord og sør, og dårlige relasjoner. Herre, vi bare ber om gode relasjoner, vi ber om godt forhold, vi ber om en familie som skal stå sammen i Jesu Kristi navn. Priset være navnet som er over alle navn. Jesus Kristus. Amen. Dere, da har vi Remi André Hårnes med på videolink. Velkommen inn til bønnens time, Remi. Tusen takk, Svein. Så der har vi broderen. Så fint å se deg levende på denne måten, og ikke bare gjennom en kort telefonsamtale. Ja, takk i like måte. Remi, her begynner vi å gå med rett på sak, for du skal være med og be for bønnebegjær. Og jeg har sett litt på noen her og forberedt litt av de som har kommet inn. For den første her, det er fra Sørlandet. Det er damer som har onde ånder i leiligheten. Be om at de blir borte, full utfrielse, og at denne kvinnen får fred. Og så har vi fra Hønefoss, her er de krysset av for flere ting. Men blant annet så står det her,
blir plaget av djevelen, står der. Og så har vi også litt annen type, men det er også åndskreftet det dreier seg om. Det er et barnebarn som er fylt av ADHD, atferdsvansker, full helbredelse eller utfrielse, skulle det kanskje ha stått i Jesu Kristi navn. Så Remi André Hornes, nå bare gir jeg disse bønnebjerene til deg, og så får du gi dem videre til Herren. Vær så god. Herre Jesus, jeg takker deg for makten som du har tildelt oss i ditt navn, kraften i ditt blod, Herre. Og disse bønnebjer, Herre, som nå ble lest opp, Herre, vi legger dem innenfor ditt ansikt akkurat nå. Og hun som plages av åndskrefter i sitt hjem, vi bare befaler de åndsmakter å gå i Jesu navn. Vi takker deg, Herre, for at ditt blod renser fra synd som har vært begått der tidligere. Vi takker deg, Herre, at fiendens juridiske rettigheter kanselleres akkurat nå i Jesu navn. For ditt blod vasker bort for tidig synd i Jesu navn. Priser deg, Herre, at det trykket hun står i og har kjent på det letter akkurat nå. Og du griper inn, Herre, du strekker ut dine hender på denne kvinnens vegne, Jesu navn. Og Herre, vi løfter opp denne andre kvinnen også som snakket om at hun var plaget av djevelen. Herre, vi takker deg for at du griper inn, Herre. At du omslutter henne, beskytter henne. Og vi bare refser de krefter som torturerer, ja, og plager og piner. Slepp henne i Jesu navn, i Jesu navn. Og så takker vi det, Herre, at slik du gikk rundt og gjorde tegn under og utfridde mennesker, slik gjør du i dag, Herre. Så vi bare befaler denne ADHD-en å slippe denne gutten. I Jesu navn, løs ham, Herre. I Jesu navn, vi priser deg for din inngripen i alle disse situasjonene. Vi takker deg, Herre, for legedom, utfrielse. Ja. Og fred og harmoni i Jesu mektige navn. Amen. Amen, amen. Og så fortsetter vi, Remi, for der er noe som flere og flere stadig blir plaget av, og det er liksom så samfunnet og helsevesenet legger opp til at folk skal få disse sykdommene. Og det også er åndskreftet som ødelegger livet både til den som er syk og de som står rundt. Det er dette som går på Alzheimer, dementhet, senilitet, hukommelsetap, glemskhet og så videre. Det også ble det tatt et oppgjør med på Golgata. Så vær så god, Remi. Nå er det mange som trenger å bli løst og fri. Vær så god. Herre, vi takker deg for at vi kan nå samles. Alle som ser på, alle som lytter på, alle som er i studio, i en samdrektig bønnens ånd på veggene av alle disse bønnebjer. Herre, vi takker deg for at vi kan gå imot Alzheimer, senilitet, og glemsomhet, og alle disse ting som var nevnt her på disse bønnelistene. Herre, vi priser deg for din inngripen, og vi takker deg for helbredelse, vi takker deg for befrielse, og vi bare refser de krefter som forsøker å sette mennesker ut av spill, og ta fra dem forstanden på forskjellige måter. I Jesu navn, vi går imot alle disse her glemsomhetenes åndsmakter og befaler dem å slippe. Vi takker deg, Gud, for at ditt folk skal være fri. At ditt folk har rett på helse og legedom. Fordi at du har tilveiebrakt det ved dine sår, Herre. Så vi priser deg for at vi kan be frimodig om din inngripen, om din legedom, om din befrielse for disse menneskene. I Jesu navn, på blodets grunn, på Golgatas grunn. Grip inn, Herre. Gå på besøk til disse det gjelder. I stuene, på soverommene, hvor de måtte befinne seg. Og rør ved dem. I Jesu navn. Å, halleluja, Herre. Takk, Jesus. Og jeg bare kjenner at akkurat nå så er det lenker som faller i noen menneskers liv. Ja. Bare kjenner at den hellige ånds salvelse er bare sterkt i virksomhet akkurat nå. Og det er mennesker som ser på og som har behov, ikke bare de som har vært nevnt, men andre behov,
som bare kan begynne å takke Jesus for den hellige ånds kraft og salvelse, den er hos deg, og den rører ved deg akkurat nå. Så bare ta imot ved at du takker for at Jesus rører ved deg akkurat nå. Takk, Herre Jesus. Takk skal du ha. Takk for det du gjør. Vi priser deg for legedom til alle de som du berører akkurat nå. Takk, Jesus. I Jesu navn. Halleluja. Ja, så flott også når du bruker ordet takk, Remi, for det er en forløsning i ordet takk, i det å leve i takksigelsen. Her har vi en gutt, en ung gutt, som sliter med noe som heter tics, og så er det en ung mann i tillegg som har mindreverdighetsfølelse. Og dette er vonde ting som berører unge mennesker, så kan ikke du løse disse to, en ung gutt og en ung mann, vær så god. Herre, jeg har lyst til å først løfte opp denne personen med mindreverdighetskompleks. Og Herre, dette har høyst sannsynlig sin rot i et sår av avvisning og forkastelse. Ja. Herre, må du bare lege denne personen akkurat nå. Rør ved hans ånd, rør ved hans indre menneske. Leg ham, forløs ham fra denne trellestanden. Og la han bare kjenne Gud at du elsker ham, at hos deg er han ikke bare akseptert, men han er høyt elsket og verdsatt. Herre, må du bare helbrede hans ånd og sette ham fri akkurat nå, i Jesu navn. At han bare får kjenne at han er verdifull, og at han er høyt elsket av deg, den levende Gud. Og så takker vi deg, Herre, at det tiks, det er fra fienden, og det er ikke noe du har gitt oss, Herre. Så Gud, vi bare ber for denne karen, og i Jesu navn så løser vi vedkommende ut av disse forferdelige undertrykkende greiene. Takk, Jesus. I Jesu navn. Takk, Herre, for din inngripen akkurat nå, i navnet Jesus Kristus. Takk og lov. Ja, der er mange som sliter her. Her er en tanteunge på 10 år, som har raseriutbrudd, knuser ting, har fått en diagnose i det naturlige, men jeg tror det er åndsmakter som står bak dette. Han trenger utfrielse. Det er en støttepartner. Og det neste her, skal vi se. Ja, vi kan ta den etterpå. Så det er veldig viktig også at vi får lov å be for barn. Barn er fremtiden. Barn er på en måte frukter fra deg som har gått foran. Så, og du har selv barn, Remi, så vi elsker barn. Og tenk å få be for barn. Det synes jeg er ekstra flott. Amen. Ja, Jesus, takk at du sa la barna komme til meg, for slik jeg hører Guds rike til. Herre, hva enn som har skjedd i denne guttens liv som gjør at han kjenner på denne harmen, dette raseriet. Gud, du er mektig til å gripe inn og til å lege hans sår og ta bort hans smerte. Herre, forbarn deg over ham. La din kjærlighet skylle over ham, Herre. Og vi går imot den ånd av sinne som har fått innpass i hans liv. Og vi refser deg i Jesu navn. Slepp denne lille gutten. Ja. Løs ham. Sett ham fri i Jesu navn. Ditt terrorveld i hans liv ender i kveld. Amen. Jesu navn. Vi takker deg, Gud, for frihet, denne gutten. Og at ikke du bare setter ham fri, men du leger hans sår, Herre. Takk, Jesus. Du leger din nederlag, Herre. De skuffelser, det som har vært i hans liv, som har åpnet døren for dette, Herre. Takk Gud for din inngripen. I Jesu navn. Herre, vi priser deg for at du er alle steders nærværende. Ja. Og at du er mektig til å nå inn i de tusener av hjem, Herre. Takk Jesus. Ved din ånd, Herre, som ikke er for kort til å frelse og å utfri. I Jesu navn. Takk og lov. Jesus. Og så er det en diagnose som går igjen her hele veien, og som er på en måte veldig sinte på djevelen, så legger dette åket til menneskers byrde. Og det er dette med kreft, Remi André. Her er en mann fra Andebu som er kreft i tynntarmen.
Ja, kjære Gud. Og så er det her, skal vi se, en datter som avkreftes, står det her. Det betyr at du er blitt frisk fra kreft, men det er bra. Og her er venninne fra Bergen med lymfekreft. Og så er det en svigerinne som har brystkreft. Og så er det noen her som har knuter på hodet, på strupehodet. Og så er det brystkreft igjen fra Østlandet. Det er mange som har kreft. Telemark, flere ting og kreft. Og her på SMS-meldingene er det også kommet inn mange som sliter med forskjellige krefttyper. Men vi vet det, Remi, at det på korset så tilintetgjorde Jesus Kristus og kreft. Så vær så god. Nå skal disse personene bli løst. Og doktorene skal få seg en overraskelse ved neste prøvetakning. Amen. Herre Jesus, vi takker deg for at du er legenes lege. Ja. Og Herre, du kjenner hvert av disse tilfellene som nå ble lest opp. Herre, diagnosene, de reverserer vi. Diagnosene som legen har gitt, vi reverserer dem i Jesu navn. Og vi bare takker deg, Herre, for at du legger din hånd på hvert enkelt av disse menneskene. At du helbreder dem og setter dem i frihet ifra kreftens forbannelse. I Jesu navn. Herre, med frimodighet så befaler vi kreften å slippe. I hvert enkelt av disse tilfellene. Det er seg kreft i bryst, i lever, i bukspyttkjertelen, hvor enn det måtte være. Vi befaler kreften å forlate hver celle i kroppen til et hvert menneske som har behov for den type legedom her i kveld. I Jesu navn. Og enhver ånd av kanser, enhver dødens ånd, slepp taket i Guds folk her i kveld. I Jesu navn. For disse skal leve og forkynne Herrens gjerninger. De skal ikke dø, men leve og forkynne Herrens gjerninger. Så slepp dem i Jesu navn. Vi takker deg, Gud, for at du rører ved dem akkurat nå. I Jesu navn. Og når jeg ber dette, så bare kjenner jeg at det der er noen som ser på med diagnosen kreft en eller annen plass i kroppen. Ja. Og du blir helbredet akkurat nå. Men. Herrens ånd over deg, og du kjenner varmen som treffer kroppen din. Og du kan bare begynne å takke Jesus, for akkurat nå så renser han kroppen din, hver en celle, på kreftens forbannelse. I Jesu navn. Det er faktisk flere som mottar akkurat nå. Ja. Og du kan bare begynne å takke for at Herrens kraft er over deg. Og at han helbreder deg. I Jesu navn. Takk Lord. Jesus. Takk Jesus. Å Jesus. Du vet, Remi André, det kom inn veldig mange bønnebegjær av forskjellige karakter. Og her er også et bønnebegjær som berører veldig mange, og det er barnebarn som på en måte er nevnet på her i dette bønnebegjær, men det kan faktisk berøre og gjelde alle generasjoner. Og det er be for barnebarn som er så avhengig av mobil, skråstrek, nett. For det er nok ikke til å legge skjul på at det er veldig mange som kanskje bruker alt for mye av sin tid på internett, og er inne på ting som en absolutt ikke burde vært borti gjennom nettet og sosiale medier, så igjen er med å skape grobunn for mørkets krefter og onde ånder. Så vær så god, dette er en stor, et stort bønnebegjær, en stor bønnebørde for mange. Vær så god. Å Herre, Herre Jesus, må du forbarme deg over våre generasjoner. Herre, i denne digitaliserte tiden, Herre, hvor skjerm, internett er blitt en så stor del av våre liv. Herre, du ser hvilken skade det påfører så mange, og spesielt ungdommen, tenåringene og til og med barna, Herre. Ja. Gud, forbarm deg, Herre. Og jeg ber, Herre, om en gjennomgripende vekkelse for ungdom, for tenåringer og for barn, Herre. Gud, jeg ber om at disse sunne tingene som før opptok de unge skal komme tilbake. Hvor man kan være i naturen og ha sunne hobbyer, sunne interesser. Og ikke minst at mennesker gripes av deg, Herre Jesus.
og ser din kjærlighet og forstår den seier du har vunnet. Og at mennesker virkelig bare blir fylt av din ånd, Herre. Vi ber for de unge, vi løfter dem opp på ditt ansikt. Herre, løs dem ut ifra denne digitale, virtuelle virkeligheten, Herre. Løs dem ut fra å være avhengig av sosiale medier, fra data og tv-spill. Løs dem ut, Herre. Åpne deres øyne. Gud, vi ber deg innstendig i Jesu navn. Herre, grip inn. Du ser alle de fortvilte foreldre og besteforeldre som har nød for sine barn og barnebarn. Herre, i en samdrektig ånd, så bønnfaller vi deg. Grip inn i disse unges liv, i Jesu navn. Og jeg ber også, Herre, løs ut foreldre som sitter på sosiale medier og ikke ser sine barn. Herre, tal til dem og vis dem hvor galt dette er. Å, Herre, det ber jeg med stor nød i mitt hjerte, i Jesu navn. Takk, Jesus. Åpne våre øyne, Herre. Og det ber jeg også for kristne folket. Gud, åpne våre øyne når det gjelder den digitale og virtuelle verden. Og la oss få se, Herre, hvilke krefter som virker bak mye av det som kommer inn gjennom øynene i den digitale og virtuelle verden. Gud, i Jesu navn, jeg ber deg. Ja. Amen. Takk, Jesus. Å, Herre. Jesus. Ja, takk og lov. Her er nye tøffe bønnebjære. Remi, det andre, her er en dame fra Ulsteinvik. Trenger å få satt meg fri fra morfin og smerter, kvalme, og har vært plaget med dette i hele 40 år. Og det er flere av dere som ser på sendinger som har vært plaget med enkelte ting i flere tider. Men nå skal du bare ta imot når Remi André Hornes ber spesielt for dere som har hatt sykdommer av ulike karakter i flere tider. Vi vet historier fra Guds ord om mennesker som ble løst fri og friske selv etter smerter i mange år. Så Remi, du leder i bønn, og så er folket med og tar imot, og så får vi seiersrapporter, for Gud, han griper inn i kveld. Vær så god. Amen. Før jeg ber, vil jeg bare si kjapt at jeg har blitt løst ifra å være rusavhengig. Ja. Og siden Gud kunne gjøre det for meg, så kan han røre ved akkurat deg som har blitt avhengig av smertestillende og andre typer medikamenter som du nå ser er blitt en belastning for deg. Jeg kjenner jeg skulle si dette for at det skal skape tro i ditt hjerte. Amen. Sånn at du ta imot nå når vi sammen ber i navnet Jesus Kristus. Så Herre, jeg takker deg for hver enkelt menneske som ser på nå, som har en avhengighet, som har måttet bruke medisiner på grunn av sykdom, på grunn av ulykker og skader og andre ting. Og Herre, nå så kjenner de at dette ønsker de ikke lenger for sitt liv. Grip inn, Herre. Sett dem fri. Løs dem. Å, Herre, vi ber om at du skal bryte denne makten, denne avhengigheten i deres liv. I Jesu navn. Vi takker deg, Gud, for at du er mektig til å gjøre det. I Jesu navn. Du kan løse lenker og bånd og virkelig gjøre oss avhengig av deg alene. I Jesu navn. Priser deg, Herre, for at du rører ved disse menneskene akkurat nå. Mennesker som er avhengig av morfin, av andre typer smertelindrende medikamenter. Herre, du er større enn disse ting, så du bryter lenker og bånd og løser ut akkurat nå i Jesu navn. Amen. Takk, Jesus. Ja, vi kjenner Herrens berøring, Remi André, når du ber. Vi kjenner Guds nærvære. Vi kjenner salvelsen som bryter oss. Vi kjenner ditt rene hjerte for å tjene Herren. Så tusen, tusen takk. Vi har
kveldens viktigste bønn som skal bes nå, Remi André. For vi hadde tidligere i sendingen i kveld, så hadde vi en kar på 77 år som ringte inn og ba frelsesbønn med telefonvaktene som sitter rett bak veggen her ved min høyre side. Men nå trenger flere i kveld å ta imot Jesus Kristus. Og da passer det veldig godt at du leder i frelsesbønn der du er, Remi André, og så skal jeg gjenta etter deg, og så skal mennesker få mulighet til å bli berget i kveld. For det er farlig å gå til sengs i kveld, Remi André, uten å ha forholdet til Jesus i orden. Ja, det kan jeg bare si et stort amen til. Ingen vet hva morgendagen vil bringe. Vi kjenner ikke neste dag. Ingen av oss gjør det. Derfor er det at Bibelen sier i dag er frelsens dag. Ja. Og bli derfor forlikt med Gud i dag. Og Jesus har dødd for vår alles synder. Slik at når vi omvender oss og tror på ham og inviterer ham inn i vårt liv, og han blir vår Herre, ja, så blir det som han gjorde for oss på korset oss til del. Og det kan det bli for deg som ser på her i kveld, du som lytter til oss her på Visjon Norge i kveld. Dersom du med et oppriktig og ærlig hjerte ber denne bønnen som meg og Svein nå sammen skal be. Så hvis du lytter på og du kjenner at jeg vil ta imot Jesus, jeg vil bli frelst, jeg vil til himmelen, jeg vil være et Guds barn, så skal du be denne bønnen med hjertets ærlighet og oppriktighet. Og når du har bedt denne bønnen, så ringer du inn til Visjon Norge eller tar kontakt med den lokale menigheten i nærheten og får bekjent deg, sånn at du beseiler din egen frelse. Amen. Så ber denne bønnen etter meg. Herre Jesus Kristus. Herre Jesus Kristus. Jeg tror på deg. Jeg tror på deg. At du er Guds sønn. At du er Guds sønn. At du har dødd for mine synder. At du har dødd for mine synder. At du ble oppreist for min skyld. At du ble oppreist for min skyld. At du er den eneste veien til Gud. At du er den eneste veien til Gud. Og jeg kommer nå til deg. Og jeg kommer nå til deg. Jeg omvender meg. Jeg omvender meg. Jeg ber om tilgivelse for mine synder. Jeg ber om tilgivelse for mine synder. Rens meg. Rens meg. Forandre meg. Forandre meg. Forvandle mitt hjerte. Forvandle mitt hjerte. Og fyll meg med din hellige ånd. Og fyll meg med din hellige ånd. Takk, Jesus. Takk, Jesus. At jeg nå er et Guds barn. At jeg nå er et Guds barn. Bevar meg på din vei. Bevar meg på din vei. I Jesu navn. I Jesu navn. Amen. Amen. Ja, men så fint. Så du som ba denne bønnen nå, så Remi André Hårnes leder, ta en telefon til telefonvaktene her på Visjon Norge, eller bekjenn det for noen du kjenner at du har sagt ja til Jesus Kristus. Remi André, det er en annen bønn også, så jeg må få deg til å be for. Det er mange mennesker som enda lengter etter å bli døpt i den hellige ånden. Og de trenger å bli forløst og komme i en dypere relasjon med Herren. De trenger å få tunger til tegn på åndstoppen, og de trenger å på en måte gjøre et dypdykk i ånden. Så kan ikke du lede mennesker nå som trenger og som lengter og som vil bli åndstøpt. Det er en særdeles viktig bønn, så hele veien vi får inn bønnebier på at vi trenger å bli døpt i den hellige ånd. Og jeg bare husker en dame, hun var 92 år, så sendte inn bønnebier. Jeg må bli døpt i den hellige ånd, for det blir ikke skikkelig for meg uten. Så det var, hun hadde i hvert fall troen og livsgnisten i orden, og det har vi alle, så nå Remi André, nå har vi tro for åndstopp i kveld, i Jesu navn. I Jesu navn. Jeg vil bare si kort at det som noen ser på og trenger åndstoppen, og du kjenner at du er tørst og lengter, så er du allerede kvalifisert. Amen. og, og,
Og det som vi skal gjøre nå rent praktisk, det er at jeg skal lede i en kort bønn, hvor du inviterer Jesus til å fylle deg ved din hellige ånd. Og når jeg sier amen på denne bønnen, og du hører at meg og Svein begynner å be i tunger, ja, så henger du deg på selv, så skal Herren forløse tungetalen din og fylle deg med sin hellige ånd. Ja. Amen. Så be nå etter meg. Herre Jesus, du er den som døper i hellig ånd og ild. Fyll meg nå. Forløs min tunge. La det flyte over av det levende vann som bare du kan gi ved den hellige ånd. Herre, jeg tar imot av din ånd akkurat nå, i Jesu navn. Amen. Amen. Å, så flott. Så du som lytter nå, så tar du imot, og så åpner du munnen din, og bare begynner å bevege munnen din, og så gir Herren deg språket. La karalabasantorokon. Jeg ser at det er en eldre dame som du tar imot akkurat nå, og du taler med nye tunger. Og du bare kjenner at Herren fyller deg. Og du kjenner på en sånn usigelig glede. Du skal bare fryde deg i Herrens nærvær. Og det er flere som tar imot akkurat nå. Bare fortsett å tale. For jo mer du taler, jo mer frigjort blir det nye språket. Så bare fortsett å tale. Og dere som kanskje enda ikke har tatt imot, bare beveg din munn og drikk inn hans munn. Og så kommer det. I Jesu navn. I Jesu navn. Amen. Halleluja. Ja, men det var kjempebra. Og se med et ektepar her, jeg har lyst til å be for ifra Lillehammer. Det gjelder både mann og kone. Det gjelder også ørene og forskjellige ting. Så vi vet at Jesus Kristus, han åpner døve ører, eller har en nedsatt hørsel, så er det ingen problem for doktor Jesus til å gripe inn. Så Remi André, jeg har lyst til å løfte opp dette spesielle ekteparet med disse utfordringene helsemessig. Akkurat nå, det er øre og forskjellige plager, så Gud, han vet detaljene i Jesu navn. Herre, vi takker deg for dette ekteparet. Vi takker deg for at vi kan løfte dem opp fra ditt ansikt, innenfor nådens trone. Ja. Herre, du kjenner dem, du kjenner deres situasjon, og du vet hva de behøver og trenger til. Herre, grip inn akkurat nå. Rør ved dem, Herre. Og så, Herre, så ber vi om at du åpner deres ører. Om de har nedsatt hørsel, eller om de er helt døve. Herre, du åpner deres hørsel akkurat nå. I Jesu navn. Og er det andre problemer og utfordringer som ikke har vært nevnt, så vet du om det, Herre. Og du gir dem en fullstendig restaurering og inngripen i deres liv. Du som makter og formår mer enn alt det vi forstår det om. Vi takker deg, Herre. Og Herre, jeg bare igjen så går jeg imot den hørselhemmelsen. Og jeg befaler de ørene å åpne seg. I Jesu navn, rør ved dem, Herre, akkurat nå. I Jesu mektige navn. Vi priser deg, Herre, for at du gjør et under i Jesu navn akkurat nå. Amen. Det neste her, Remi, det er en mann som er syk, og kona som har sendt inn bønnebegjæret, hun skrev det på følgende måte, opplever ikke at Gud hører meg. Og det var det noen andre også som hadde tilsvarende bønnebegjær i kveld, hvor han opplever at det der er stor avstand mellom seg og Herren. En føler det er stengt, en føler det er liten bevegelse som skjer, og så videre. Så disse trenger også en oppmuntring, de trenger en forløsning, de trenger en inngripen fra Guds ånd inn i sitt hjerte.
Ja, Herre, du kjenner disse situasjonene, disse personene. Og skulle det være noe i deres liv som stenger, Herre, så vil du åpenbare det. Og så ber vi utover det, Herre, at du skal tale til dem i en drøm, i et syn, gjennom ditt ord, på hvilken som helst måte du ser det som best, Herre. Vis dem, Herre, at du hører dem, at du ser dem, at ikke du er langt borte. Gi dem en oppmuntring, Herre. Og så takker vi deg, Herre, for at du griper inn i livene til dem som de ber for. Ja. At vi får se bønnesvar, Herre, i Jesu mektige navn. De som er syke, Herre, som de ber for, helbred dem, Herre. Og de som trenger andre ting fra deg, Herre, du griper inn i enhver av disse situasjonene og gjør det som behøves og utretter det som trengs i Jesu navn. Vi priser deg, Herre, for at vi bare kan løfte disse situasjonene opp for ditt ansikt akkurat nå, og at du rører ved hver enkelt av dem i Jesu navn. Jesu navn. Amen. Det neste er et barnebarn her som ikke har språk. Og det også er noe som trenger å løses i denne lille pjokken. Det er et barnebarn som ikke har språk. Det kan ikke være så gamle karen eller gamle kroppen. Men Remi, Herren, han er mektig til å forløse alle ting. Så vi må løfte fram dette barnebarnet. Det er ikke snakk om annet. Vær så god. Å, Herre, vi takker deg for dette lille barnet, Herre. Og som vi sa i sted, Herre, så takker vi deg for at slike hører Guds like til. Og Herre, vi priser deg for at du akkurat nå legger dine naglemerkede hender på denne lille gutten. Ja. Eller igjen. Å, Herre, løs vedkommendes tunge. Forløs språket. Å, Herre, vi ber om helbredelse, at taleevnen skal komme, at forstanden til å formulere ord skal bli gitt vedkommende. I Jesu mektige navn. Å, Herre, legg dine naglemerkede hender på denne lille, i Jesu navn, og gjør ditt under. Grip inn, Herre, i Jesu mektige navn. Vi priser deg, Herre, for at du helbreder dette lille barnet, akkurat nå, i Jesu navn. I Jesu navn. Amen. Amen. Også i kveld er det veldig mange bønnebegjær generelt, men det er veldig mange som skriver dette klassiske bønnebegjæret som er så viktig, og som aldri går ut av, på en måte, av nødvendighet å be for. Det er frelse for bønnebarn, frelse for familiemedlemmer, frelse for noen en kjenner som Herren har lagt på ens hjerte. Så vi har jo dette bønnealtaret her på Visjon Norge også, med flere hundre tusen navngitte personer som trenger å bli frelst. Så vi ber, vi har bedt frelsesbønn, men vi trenger også å be for familiemedlemmer, generasjonsvekkelse og slektsvekkelse og det hele. Og nå skal vi få Remi André Hårnes i kveld til å be for våre bønnebarn. Og det er mange, mange forbedere nå, Remi André, som sitter hjemme og følger med, som vil koble seg på denne viktige, viktige bønn for sjelers frelse. Vær så god. Herre, vi takker deg for at vi kan forenes i bønn, Herre, for alle våre elskede. For våre kjære som enda ikke kjenner deg, Herre. Alle de som vi har ført opp på våre bønnelister, Herre. De tusener, de hundre tusener av navn som enda ikke har kommet til sannhetserkjennelsen. Alle de som står oppført på listene til Visjon Norge. Og alle de som har sendt inn sine bønnebegjæringer for sine elskede i kveld og tidligere dager. Herre, sammen med enhver bønnekriger så forener vi oss nå i bønn. Og vi begjærer Gud om vekkelse i våre familier. At våre kjære skal komme til sannhetserkjennelse. At de skal vende om fra synd og fra denne verden. Og at de skal få lov til å se Jesus i hans opphøyde herlighet. Gud, vis dem hvem Jesus er og hva han har gjort for oss. Herre, beveg deg ved din ånd. Amen. Å, frels mennesker Gud. La oss få høre vitnesbyrden i tiden fremover om at bønnebarna, ja, kommer, Herre.
om at alle de som vi har bedt for i mange år, i titalls av år, at de kommer til frelse. For det du har blitt for sterk for dem, Herre. Du som bøyer kongers hjerte som vannbekker. Rør ved alle dem vi har skjær, dem vi ber for. Gud, vi roper til deg om din inngripen, Herre. Vi ber Gud for dem som vi har skjær, våre familier, våre foreldre, våre barn, våre søsken, hvem det måtte være. Amen. Gud, frels i Jesu navn, det ber vi deg om. I Jesu navn, frels, Herre, i Jesu navn, i Jesu navn. Amen. Amen. Ja, de etterlyser nok sang her i bønnens time, men det har vi ikke tid til i kveld, for i kveld må vi bare la bønnene stige opp til vår kjære far i himmelen, for det er så kolossalt med behov. Men nå skal vi gjøre en litt annen vri, for nå har du, Remi André Hårnes, vært til velsignelse for så mange av våre seere. Du har bedt for alle ting i kveld. Du har blitt pålagt med en overgivelse, med en inderlighet, med en ekthet, med en kjærlighet. Du har virkelig latt Guds ånd flyte fritt gjennom deg, full av en nestekjærlighet og godhet, så ikke noe menneske i seg selv står bak, men det er Jesus Kristus som flyter gjennom deg. Så nå vil jeg, som en takk til deg, Remi André, så vil jeg sammen med seerne strekke våre hender mot deg, din familie, og be en takkebønn for at du stilte opp på forholdsvis kort varsel i dag, og var med på denne bønnens time, for det var stor velsignelse, og vi er så takknemlige. Herre, takk for at du ser til din tjener, Remi André. Takk for at det er du som har lagt ned denne velduften som han sprer ut med ord, med overgivelse, med glede og med kjærlighet. Takk for at nå er vi mange far som ber for han, med mange far som løfter opp hele hans hus. Å, Jesus Kristus, takk for at du omfavner han, du styrker han, du forsørger han. Ja, han skal ikke mangle noen ting, og han går med livet sitt fra seier til seier i Jesu navn. Takk for at du bare øser ut mer av din godhet, miskunnhet og nåde. Enda mer visdom, far. Enda dypere innsikter og forståelser gjennom ditt ord. Enda mer overgivelse til deg, far, så han kan smitte over med til andre mennesker. Vi takker deg, far, for blodets beskyttelse over han og hans tjeneste. Blodets beskyttelse over han, hans familie og hans eiendeler. Blodets beskyttelse, og at han lukker i det han tar seg for. For du er som en Josva, Remi André. Vær frimodig og sterk. Og når du holder deg til denne lovbok, og den ikke viker fra deg, så skal du ha lykke på dine veier og gå klokt frem. Så tusen, tusen takk, Remi André Hårnes, for du stilte opp i kveld på bønnens time. Det var en glede og en ære. Takk skal du ha i Jesu navn. Amen. Det var en glede å få lov til å være med, Svein. Og takk for forbønn, og Gud velsigne deg og Visjon Norge. Takk, takk skal du ha, Remi André. Ja, da går vi til en avslutning her de siste minuttene, og da bare legger jeg hendene på alle disse bønnebjørene. Jeg har lest opp for meg selv nesten alle på SMS, og faktisk nesten alle som har kommet inn her over callsenteret. Men i Jesu Kristi, Nasareans navn, så bare legger vi hendene på alle disse bønnebjørene. Og vi bare priser deg, far, for du er mektig nok til å forløse. Du er mektig nok til å utøse av din ånd. Du er mektig nok til å komme med ditt nærvær. Du er mektig nok, far, til virkelig løse mennesker fra lenker og bånd i navnet over alle navn, som er Jesus Kristus. Takk og lov, Herre, for du reparerer tannkjøtt i kveld i Jesu navn på den høyre side. Takk og lov, Jesus Kristus, for du ser til deg som har problem med endetarmen, Herre. Å, Jesus, du ser til deg som sliter med neglerotsbetennelse. Jesu navn, du ser hjertesykdommer, Herre, lungesykdommer, Herre. Det bare må gå i Jesu navn, for vi har tro på korset. Vi har tro på blodet. Vi
har tro på oppstandelsen, og vi tror på autoriteten i navnet Jesus Kristus. Så vi gir deg ære, far. Vi gir deg ære, far. Vi opphøyer navnet Jesus Kristus, og vi gir deg takk, far, for alle bønner du har besvart i kveld. Takk for alle mennesker som har sendt inn sitt bønnebær. Takk for alle familiene som er involverte, og alle menneskene som er involverte i disse bønnebærene. Vi takker Jesus for muligheten til å kunne legge hendene på de syke, fullt av et løfte fra ditt ord, så skal de bli friske. Så vi takker Jesus Kristus og ære hans navn. Amen. Ja, dere, alt har en ende, og bønnens time, men du kan bare begynne, eller bare fortsette å sende inn nye bønnebegjær, eller andre bønnebegjær, for i morgen kveld på denne tid, eller klokka 8, da har vi bønnekveld her. Det har blitt en åpning, spontant og plutselig for en bønnekveld. Det var ikke regnet med, og var ikke ventet i programmene våre akkurat nå, men den sjansen kom, og da griper vi tak i den. Så ha tro, tillit og takk til Jesus. Og så sender du inn bønnebegjær, og så er du med i bønnesendingen i morgen, med nattverd og det hele. Og så kjenner vi på Jesu nærvær, og så fyller vi oss opp på Guds kraft, og så lar vi Guds ånd flyte fritt gjennom oss og i våre omgivelser. I Jesu navn. Tusen, tusen takk for at du ser på TV Visjon Norge. Takk for tilliten. Send inn ditt bønnebegjær. Gud er en god Gud. Vi priser Herren og sier tusen, tusen hjertelig takk for i kveld. Guds rike velsignelse over deg og dine og hele ditt hus. I Jesu navn. Amen. Deg er min fred.